kan ta en kaffe nå. Hva hvis vi kan ta en kaffe nå? Hør at vi kan ta en kaffe nå. Hvis du liker kaffe. Yeah. Yes, folkens, velkommen til en ny episode med den regionale hiphop-podcasten Kaffeslabberas med Marve, hvor jeg intervjuer diverse utskudd fra norsk hiphop-historie. I dag har jeg fått besøk av to. De fleste husker vel de kanskje som en duo også, men vi skal prate litt om deres tid sammen og fra hverandre. Så hopper rett i introen. Dagens gjester er kanskje Rap-Norges nest mest kjente brødre, rap-brødre. De har slått seg opp på breaking, produsering og rapping, pluss en hel haug med andre ting som vi også skal touche innom. De er mest kjent fra hiphop.nos gullalder, med slagere som Hvem er han? Spitt på Suleiman, og vi liker deg ikke. Sistnevnte var et samarbeid med Johnny Onkel P, og de ble veldig ofte forvekslet med å være en del av Dirty Oppland, eller vice versa. Vi snakker da MP3 og Winamp-alderen. I tillegg så fikk de en liten reboot med trion Vannskap Mannskap, som rullet irriterende mye på norske TV-skjermer en periode, og har også gjort diverse sololåter den siste tiden, eller siste tiden, siste 10 årene da. Nå skal vi høre deres historie, grave litt i hvorfor de ble quote on quote borte, og ikke skjøt fart sånn som alle andre de kom opp sammen med. Velkommen, Kim og Roma. Takk for det, takk for det. Men hvordan liksom forhold har dere til deres egen karriere? Noe av det er litt kleint, ja. Men man, jeg tenker også man må være litt stolt av det også, da. Men det er jo litt kleint når det er ting du lagde kanskje i år 2000 og meninger du hadde da, som selvfølgelig man ikke har lenger nå. Ja, men det er jo litt sånn at dere har jo gjort nok til at man kan tviholde på det også. Ja, vi har det. Vi har gjort veldig mye forskjellig, ikke bare musikk heller. Egentlig, vi har bare alltid vært to karer som er superkreative, på godt og vondt. Det er ikke bare å være sammen med folk som er superkreative, eller sånn i familiesammenheng. Nei. Man har alltid ideer, og der er vi litt da. Altid vært de tvillinga som har litt for mange ideer for hva som er godt for oss selv. Og litt for mange baller i lufta på en måte for å... Jeg tror kanskje det var det som ødela litt av rappet, at vi ikke kom dit vi egentlig burde vært. Ja. Det er liksom, vi finner nye ting hele tiden. Ja. Og liksom, men kjeder dere fort liksom? Ja. Ja, jeg vil påstå det. Ja, jeg tror kanskje det er litt enkelt. Hvordan er det liksom å være altså tospann da, som brødre, og jeg touchet jo på det i introen, det der, det er jo to andre rap-tvillinger også, som ja, kjenner for litt det samme da. Jeg kjenner meg veldig igjen i de, men de har bare tatt alt et nivå lenger enn det vi alltid har gjort. Ja. Og hvorfor det er ikke godt å si, du ser jo nå, er jo gutta i liksom andre siden av dammen og gjør svære skuespillekarrierer, og de har jo alltid vært best i alt da, enten om det har vært graffiti, breaking, uansett hva det har vært, så har de vært best i alt, så vi har vært litt i skyggen av dem, selvfølgelig, og vi var jo også fra Groruddalen, sånn som dem også er, ja. Så, men allikevel så har vi aldri hatt noe sånn grudge mot dem, de har jo vært på en måte litt av forbildene våre coming up da. Ja, når vi begynte ganske tidlig da, vi begynte jo med tagging, og da gikk det alltid rykter om Kevin og André da, og Pay og gutta. Det var veldig sånn graph-writere for eksempel, hadde jævlig, vi snakket om de akkurat som de var store kjendiser da. Så de har alltid på en måte, ja, hør du se, jeg har hørt de er sykt gode til break, og de kan ditt og datt, og det var ikke noe video, eller det var ingenting på den tiden, jeg hadde hørt det bare sånn rykter hele tiden om at ja, det er sånn jeg mener det, det var sånn myter rundt dem da. Husker naboen vår, Pablo, han viste meg en kassett som han hadde lånt av Kevin og André. Dette her var jo lenge før Warlocks var kjent,
så bare hør på dette her og sånn, og på den tiden her så var det jo britisk rap som var liksom the shit da. Ingen hørte på amerikansk rap på starten av 90-tallet, det var britisk, og det var tagging, og det var vold, gunshot, og det var gærne tilstander, det var gunshot og sånt nå. Og da drev jo de og toasta, som vi ikke alltid får på den tiden, da, hvor de rappet ekstremt kjapt, du skjønte nesten ikke hva de sa engang, drithardt liksom over de hardeste beatsa. Og jeg var helt solgt da, jeg bare ventet på at det skulle komme noe. Jeg tror det var veldig mange fra østkanten av Oslo som var sånn, som bare, nå må det snart komme noe. Og så vi hadde jo A-Team, og vi hadde jo Bolt Warhead og sånt, noe som vi var superfans av. Men allikevel så var de såpass mye eldre enn oss, mens Warlocks-gutta, de var bare litt grann eldre enn oss, så vi klarte å identifisere oss veldig med dem da. Så dem, tok jo med, dem fikk jo hele østkanten på sin side, og sikkert hele vestkanten også, for den saks skyld. Alle liksom ville være en del av det da. Og det var det jeg tror som gjorde at de ble så store som de ble. Men jeg føler jo også at dere er sånn aldersmessig, så er dere sånn midt imellom to generasjoner. Det er vi. Fordi man forbinder dere med typ min generasjon, men dere er jo hakket eldre, så det er sånn imellom. Så dere får liksom ikke helt den anerkjennelsen for å ha vært opp mot den eldste, eller ikke, nest eldste garden da. Ja, altså, de startet jo før oss, helt klart, mange år før oss, så var jo vi en av de første igjen som kom med, og så se på den generasjonen med Johnny og Onkel P og Dirty Oppland og sånn, så var jo vi en av de som kom opp med dem på en måte, men vi startet nok tidligere enn de. Ja. Det er bare at vi kom opp på den bølga der da, når norsk rap begynte å, vi var ikke haters på det, for vi var såpass unge at det var greit. Mens Warlocks og dem i starten, og Tommy T og alle de var litt haters på norsk rap i starten. Og til slutt så gikk de ikke an å nekte for at det var fett lenger når svenskene begynte å gjøre det så bra og sånt nå. Så. Men vi var nok litt tidligere ute enn for eksempel Johnny, Onkel P og dem. Og så har vi litt seier, så vi har gap imellom Warlocks og dem og dem da. Ja. Der var vi, vi bare, ja, jeg vet ikke hva som skjedde. Vi hadde jo den Warlock-stilen litt når vi begynte også, at du vet når du... Du brukte stemmen på den måten og vi hadde egentlig aldri hørt norsk rap som var kult da. Jeg tror det, vi rappet jo lenge før vi hørte Klovner når vi lagde Sveinung-låta og sånn. Har disse låten en kompis av oss, vi har alltid vært det er sånn vi har gjort det liksom. Men da husker jeg vi hadde den Warlock-stemmen på norsk, det var egentlig nesten Warlocks på norsk når vi begynte. Ja, det var det. Vi hadde jo ikke den stilen som vi ble kjent for da. Det var litt sånn punchline rap og sånt da. Men når vi begynte så var det jo litt sånn hard, skikkelig hard østkant rap på norsk da. Og vi fikk det til å låte egentlig ganske bra. Det var bare ingen som egentlig hørte det på den tiden. Men det er litt sånn østkant, hva skal man si, baksiden da, å være rapper fra østkanten, at du skal passe inn i en sånn boks. Hvis det er liksom vanlig fyr og har kanskje ikke slåss så mye, og familien har greit med penger og sånn, så er det sånn, ok, da skal jeg rappe om ting som jeg hvertfall, det blir på en måte det der som vestkanten har fått pes for, sånn, du kan ikke rappe om ting du ikke vet om, men jeg tror det sitter en annen usikker gutter eller jente på østkanten og føler at jeg skal passe inn i det var jo veldig mye regler også når vi kom opp i hiphop da, og litt også i graft da, det var liksom ting du kunne gjøre og ting du ikke kunne gjøre da. Det var ikke så veldig mye du skulle gjøre før du ble bare drept og uthengt helt i hiphop-kretsene. Og du ser jo bare de sånn som de multiside, jeg vet ikke om du husker de. Jeg husker de, ja. De kom jo opp, og de var jo liksom, altså de skulle i hvert fall være litt real, Patrick og de gutta der da. Og de freestylet jo med Madcon-gutta, det var jo et miljø liksom, som, og de ble jo ansett som noen i det miljøet. Helt til de tok den og solgte ut da. Og sånn som i dag så er det jo helt greit å ha et pop-refreng liksom, alle gjør det, men på den tida så kunne du ikke gjøre det. Så jeg er sikker på at jeg har hørt så mye rare historier med ting de måtte gjennom etterpå på grunn av den multisite-tiden. Ja. Så det har vært moro å ha hørt med Patrick. Patrick har åpen invite til den podcasten her for å fortelle om det greiene der. Moro å ha hørt hans historie der, altså. Jeg hørte jo Christer Falk blant annet ble pisset på beinet i en beef, og det var, på den tiden der så var det når det var en slags beef eller noen som ikke likte deg, så kunne det liksom få litt andre konsekvenser enn i dag da. Men nå så føler jeg også at det er jo, det er ikke det at det ikke er konsekvenser lenger, men jeg føler at med en gang det vipper over i beef da, så nå så har det blitt så gatete at det faktisk er en sånn, det er ikke slossing lenger. Nei. Det er liksom noen kan bli skadet sånn på ekte, at man på en måte prøver å holde seg litt unna de greiene der da.
Ja, altså, nå har ikke jeg satt meg så veldig inn i den beefen som har vært i norsk hiphop de siste årene nå. Men jeg tenker sånn, Edwin versus Kamelen, der var det en risiko på at noen fikk... Ja, det er jo, gutta har jo svære gjenger med seg, ikke sant? Og man representerer et borutslag eller et sted der du kommer fra. Og det er ingen av de som vil at sin lokale artist skal bli pisset på. Så da blir gutta ekstremt gærne, liksom. Og dette her kunne nok skjedd før også, men jeg tror forskjellen er at før så sto du liksom litt på egne bein. Hvis du var en gæren dude, liksom da. I gamle dager så var det ingen som sa til Cast, for eksempel, at du bla bla bla, da fikk du deg en ørefik, liksom. Ja. Sånn, det var litt mer sånn i gamle dager. Men for å snakke litt om hva, jeg liker jo, nå har vi jo allerede pratet litt da, men jeg liker jo å starte med, hva er dere surrer med nå? Starte med... Ja, skal jeg begynne med, eller på hvilken front tenker du på kreative ting? Nei, egentlig liksom... Ja, i det siste så har jeg egentlig... I det siste så har jeg egentlig rappet mye mer dette året her enn kanskje egentlig nesten noen gang, egentlig. Ja. Jeg har en del låter selv som jeg driver med, og som, hva skal jeg si, jeg på en måte slipper opp litt grann på teknikken. Ja. Før så var det liksom veldig cannabis-aktig, sånn som jeg beskriver hvordan jeg lagde rim da, at alt skulle ha så mye multisyllables, du skulle ha liksom en liten gruppe med syllables her, gå tilbake til en annen, og ja, du skjønner, jeg mener hvordan den teknikken, det ble slitsomt, det ble matematikk da, å skrive. Så i det siste så er jeg på en måte bare la jeg ting bare flyte litt mer. Jeg la meg også inspirere litt av liksom de nye greiene som folk gjør nå, men samtidig som jeg liker å holde igjen det gamle da. Det må være bars, men det må ikke være... Du sitter være... ikke og popper Xanax og... Nei, blir litt slurry. Du ser meg ikke med tattis i trynet med det første heller, men... nei, det er liksom... ja, det føles veldig deilig ut å kunne bare lage det du vil og, men jeg vet liksom ikke hva som skjer med dette her, om jeg kommer til å gå noen vei med det. Det er, jeg må på en måte være litt kreativ da. Ja. Og så har jeg gjort mye med døtrene mine også. De også er veldig interessert i hiphop og så videre. Og de får veldig mye ting rart for seg, fordi de sitter jo på kidsa i dag, sitter jo på TikTok og Musical.ly og de har jo hørt alt jeg putter på av låter. Hvis jeg finner en ny greie, tenker jeg, skal jeg prøve å høre på Lil Sam for eksempel, da? Eller en eller annen som jeg egentlig ikke kan høre på, fordi det sitter for mye regler igjen i sjela mi. Men så prøver jeg, ok, greit, jeg er colorblind, det var litt fet låt, ok, jeg kan høre på den litt. Og så, ja, jentene har jo hørt den for lenge siden, pappa, den må du sjekke her, og så jeg får litt input fra de også, da. Men hva er favorittartistene deres, da? Jeg tror Joyner er kanskje favoritten akkurat nå. Ja, men det er jo ikke det verste da. Nei, også Action Bronson liker jeg godt. Jeg har liksom, jeg hører mer på det nye også enn jeg kanskje tør å innrømme til folk av nye ting. Jeg føler jeg kan ikke bare sitte der og si, shit... Ja, det er kun Jay-Z Blueprint 1 som er fett, eller Nas i meg. Selv om jeg er litt der også, synes jeg mener, men jeg er litt hater på det nye også, men samtidig så prøver jeg liksom å være med, liksom høre litt på det, og la det på måte. Jeg prøver å liksom være med litt på den greia også, da. Ja. Men jeg synes også sånn Joyner, for eksempel, når du ser på rimestrukturen hans, også, han kan jo spytte på en track med Eminem og få nesten Eminem til å virke litt dårlig på den tracken. Ja. Og da snakker jeg ikke om bare hvordan det låter, for han låter jo sykt fett liksom. Ja, han låter mye fettere. Ja, han låter sykt mye bedre på den skrivet, men hvis du setter deg ned og så ser du på strukturen på hvordan han rimer da, så er det minst like komplisert som hva Eminem setter opp. Ja. Og det er jævlig imponerende med en kar som har og de der nye lydene i det der og alt det der, samtidig som han er så on point lyrically liksom. Men det er også, det er jo det jeg sliter med Eminem, at han hører så anstrengt ut. Mm. At det høres ut som liksom klassens flinkeste elev som skal liksom show off. Ja. Så er det så gøy når det er noen som er liksom opp til samme skill level, men høres ut som de liksom sitter gøy på bakerste rad og vipper på stolen og bare nailer det liksom. Når Eminem startet så var han jo veldig egentlig laid back på alt. Barsa, bare alt var sykt bra satt opp og dritmorsomme poenger på hver eneste setning. Men så skjedde det et eller annet når han begynte med 50 og dem, hvor det ble liksom litt mye gangster. Jeg føler man får kjeft når du hører på Eminem. Da tror du,
det stemmer, ja. Jeg orker ikke å høre. Jeg kunne ikke hørt en skive. Jeg kunne faen aldri hørt en skive med Eminem hele igjennom. Det hadde vært dritslitsomt liksom. Men det har gått fra å være en sånn morsom greie hvor du satt og fnisa sånn, it all started when my mama took my bike away cause I murdered my guinea pig and stuck him in the microwave. Det er sånne setninger som det, hvor du bare, å shit, sa han det liksom? Og liksom sånne setninger som... Men det føler jeg også er litt sånn der, hvis jeg sitter nå og ser på tv-serier jeg synes var gøy før, er jo ikke gøy. Altså, sånn, jeg ler jo ikke voldsomt av South Park og Simpson og sånn lenger. Nei. Altså, den humoren er ganske døll i forhold til hva... Altså. Men han har utviklet seg liksom i litt feil retning, da. Ja. Men det er gøy å se at sånn som Joyner da, tar litt av det han har gjort, og så bare switcher han det litt, tweaker det litt, og får det til å funke, da, ved å være inspirert av Eminem, liksom. Men er det noen norske rappere dere føler, altså, nye? Ofte var det en som har en jævla fet låt, Young Smul. Det var Johnny som tipset meg om han, og det, da bare begynte jeg å sjekke litt, og det er sånn, det er ikke lyrically det beste jeg har hørt, men det låter bare jævlig bra da. Men han hadde ikke sykt mange bra låter enda. Han er sikkert en ganske fersk artist, men veldig spennende. Det som er sykt med han er at han har jo sånn verste, driver på med verste utdannelsen, har sånn 5, et eller annet i snitt, ja, og liksom popper pill på fritiden. Litt sånn Lil Dicky, ja. Nei, mer en Lil Sam, bare smart kanskje. Ja. Jeg synes Jonny sin nye skive også var jævlig imponerende. Jeg så ikke den komme liksom. Selvfølgelig Jonny. Det synes jeg også var veldig gøy at han dro inn typ Snowboys og sånn. Ja, det var dritkult. Det bygger liksom en sånn gap da mellom to generasjoner ved å gjøre det. Cezinando også synes jeg absolutt burde bli nevnt. Utrolig teknisk flink, jævlig utstråling og liksom, ja, jeg føler det han legger er, det er overalt liksom, er på nivå. Ellers synes jeg Onkel også er, det er kult å se at han får det til da, etter mange, mange år med hardt arbeid, så er det kult å se, du heier litt på dem da, siden vi begynte på samme, altså det er liksom, jeg gutta, ja, Jonny og Onkel vil se... Ja, vi heier litt ekstra på dem, føler jeg. Ja, helt klart da. Det er jo hjemmelaget, føler jeg da. Selv om vi er ikke fra Lillehammer, og alle kanskje trodde vi var det. Ja. Men vi kom jo opp med dem, og vi hadde mye konserter på samme steder, og kjørte bil over Norge til steder sammen. Og det er jævla fett å se da, at de holder på enda da. At de lever av det, liksom. Det er sykt respekt da. Og det gjelder alle som lever av dette her da. Men for å hoppe over det kreative du surrer med om dagen, nå er du jo kjent for noe, du er jo mer kjent for noe helt annet enn rapping nå, vil du ikke passe det? Jo, altså det verste er at jeg startet et monster da, for å si det sånn. Og så alle tenker sånn at det der er en sånn skikkelig politisk greie de driver med. Altså mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar er det selvfølgelig, katten og katten ut av sekken. Men, nei, altså det begynte jo egentlig bare som en sånn en gjeng med kompiser som jeg inviterte til en gruppe, hvor vi bare hadde sånne memes da, hvor det var vitser da. Og så kalte vi det for mannegruppa Ottar. Eller jeg kalte det for mannegruppa Ottar. Bare der i seg selv, så er det noe som ikke stemmer, hvis du skjønner hva jeg mener. Bare det er utgangspunktet for noe helt, altså for noe jævla svært da, om det er positivt eller om det er negativt. Det er jo opp til hver enkelt å dømme da. Ja. Men det er jo litt sånn hvordan du har oppfattet det da, og hvis du har tatt avisens sak og sett hva dem skriver, og bare lagde deg et bilde utifra det, så er jo mannegruppa verdens verste gruppe med masse pedofile faenskap, og det er alt mulig. Liksom. Jeg tror jo på en måte at, jeg hører jo på, du har jo podcast også, og jeg hører jo på podcasten, og det er jo noen ganger jeg tenker at nå var det jasse med gutta stemning her, nå henger jeg, nå er det, nå er jeg ute av talsen. Men du kan liksom ikke ha mannegruppa Ottar podcast uten å jasse med gutta, det blir liksom som å spise potetgull uten krydder, så skjønner jeg med det. Jo, men det er det jeg også føler at, det er sånn jeg ser på mannegruppa Ottar generelt da. Og så tenker jeg når du kaller det mannegruppa Ottar, og det er liksom skal bare være gutter, så tiltrekker man seg jo alle de med en del sånne, jasse med gutta holdninger. Ja, at det kommer mange av de, og statistisk når det begynner å bli så mange som dere er, så vokser jo, i likhet med medlemskapet, så vokser jo den dosen med utskudd som burde ha eksa ut. Men jeg ser på det litt sånn, sånn som mannegruppa, vi har 65 000 stykker nå på mannegruppa, og det er veldig strengt dem som kommer inn da. Du må være voksen, du må ha et profilbilde, du må se at det er en person liksom, og du kan ikke være dame selvfølgelig. Og da er vi jo like mange mennesker som det er for eksempel i Drammen da, hvis du ser på Drammen by alene, eller Kristiansand, det er jo svære byer i Norge.
Og la oss si at det er 4 voldsepisoder i Kristiansand en lørdag da. Ja. Og kanskje på manngruppa så kan det være 4 jævla fæle vitser, også den samme lørdagen. Og de 4 som har gjort noe vold i Kristiansand, de blir ofte arrestert, og ja, greit, Kristiansand er fortsatt en grei by, liksom. Men mannegruppa, på grunn av de 4 innleggene, så er alle drittsekker. Ja. Men det er ingen som sier at alle i Kristiansand er voldsmenn, for at det var 4 episoder med vold der en lørdag, liksom. Nei, så, men det er jo selvfølgelig at det digitale tall klarer man nesten ikke å liksom nei. Se for seg. Det blir det samme når du snakker med for eksempel artister som er sånn, åh, jeg har streamet 10.000 ganger, ja. Og så prøver jeg å si ok, så la oss si at det er 1.000 mennesker da som har hørt på låta 10 ganger. Mm. Har du vært på konsert med 1.000 mennesker før? Det er, ja. Det er greit det liksom. Ja. Så det er jo sånn, man klarer jo veldig, veldig sjelden å se for seg mm. hva betyr disse tallene. Ja, det er liksom. Sant da. Men jeg tenker sånn, det er så få prosent da, som de vitsene som vi egentlig kom i media for i første omgang, det var sånne babyvitser da. Og det er sånne som har rullert dead baby jokes. Dead baby jeg synes jokes. Jo det er gøy. Jeg må innrømme at ja, jeg synes det er gøy. Og det verste er at mange synes det er gøy, men nå er det jo nesten ingen som tør å si det lenger. Da. For at de som har postet de vitsene hos oss, de fikk jo navnet sitt trøkt over hele VG og alt sammen. Ja. Og ordentlig forfølgelse. Og vi har jo hatt svære rettsaker hvor folk har fått 150.000 i krav mot seg på grunn av ting som har stått i mannegruppa. Men jeg vil jo også kalle meg selv litt sånn venstreorientert. Altså mm. jeg tenker også at det er jo litt sånn med hele MeToo eller sånn. Mm. Når folk blir veldig krenka, ja. Så har jo det en positiv effekt også, fordi veldig krenkelse gjør at alle tenker sånn, tar et lite oppgjør med seg selv. Jeg tenker at MeToo var veldig voldsom på en mm. periode, men jeg tror at alle menn tok en liten egenvurdering, ja. Og bare hvilke grenser har jeg krysset, og et par ting som jeg gjør, kanskje jeg skal modifisere meg, ja. Selv om du selv ikke har vært verst, så tror jeg alle liksom tok en sånn liten fintudning av ja. Egne holdninger, sånn at det er jo ytterkanter her da. Den traff jo bra, for at det den var ment for å gjøre var å ta sånn der Harvey Weinstein og sånn, og disse som var badasses, som brukte makten sin til å få seg noe, det var det som var liksom hele meningen, men så endte det liksom litt grann opp med at folk bare ble livredd for å prøve seg på andre på byen for eksempel, for å være livredd for å få det, å shit, da er mannsjovinist. Men jeg tenker jo også at hvis du er livredd for å prøve deg på noen på byen, så tror jeg sjekkereplikkene dine, altså sånn, hvis du jeg føler at det er mennesker som hadde litt lugubre sjekkereplikker fra før, hvis du liksom gikk rett i, å jeg kan ikke sjekke nei, opp noen, for da tenker jeg sånn, da var første replikken klipp noen i rumpa, altså hvis du liksom føler det. Men det ble jo en sånn bølge som kanskje tok med seg, når det kommer en svær bølge som skal rydde opp på stranda et sted, altså kan den han ta med seg litt mer enn bare ugresset liksom, og det ble nok litt sånn, men det her er jo en bølge som går over igjen, det med MeToo. Jeg tror om neste år så tror jeg det er fortsatt mennesker som utnytter makten sin sånn som det var i fjor. Ja, det er jo, vi snakker om mennesker da, det har ikke sånn for vane å endre oss til det bedre nei, over lang tid. Nei, liksom. Egentlig ikke. Mennesker er mennesker da. Og det er litt sånn som er med manngruppa da. Hvis du tar en klasse da, en skoleklasse da, la oss si på Furuset skole i Oslo da, Østkanten liksom, putt 100 elever inn i klasserom der i 3 dager, det kommer jo til å bli jævla mye sykt som blir sagt. Ja. Det kommer til å være vinduer som blir knust og gulv som blir rivet opp og sånn, ikke sant? Ja. Men jeg tror jo også at det handler jo litt selvfølgelig om at det jeg satt igjen med hele det styret der også er jo det at det ansvaret dere har som, liksom, som styregruppa, ja. Og det blir jo når man snakker om størrelse på Drammen eller Kristiansand, mm. hvis det hadde vært et eget land, ja. Så hadde noen banket på døra, bare nå er det på tide å få dere ordentlig ja. Regjering og ja. Politi og litt sånn type ting, for det kan ikke være helt ninja, eller? Nei, vi startet jo helt uten regler. Det var sånn, ja. Noen ganger når jeg tok opp telefonen for å se hva som var på gruppa, så måtte jeg myse med øya, for det bare var bøtter med lik oppe i bøtten, og det var helt sykt liksom, hva du kunne se der noen ganger. Og det er sånn, jeg synes det var helt greit, hvis jeg så noe jeg ikke likte, så bare scrollet jeg over, måtte myse litt noen ganger da, men jeg skjønte jo at dette her kom til å bli stengt en gang, og det ble det, men hver gang det ble stengt, så kom det jo i media, og så ble gruppa bare enda større, og det gikk i media sånn. Men det er jo farlig, ikke sant? Akkurat det når det kommer i media og blir fremstilt som verstinggruppe, så kommer verstingene. Det blir jo det samme med rap også. Ja. Jo mer fokus det er på det negative, jo mer negative mennesker tiltrekker seg sjangeren. Men jeg liksom. Tenker sånn, jeg ser på
det litt som en hær da. Om du har en hær med en del fucka mennesker, så kan du fortsatt få de til å gjøre ganske bra ting. Ja. Og hvis du ser på mannegruppa, så har vi til og med startet en veledig forening som heter MGO-foreningen. Ja. Og vi har jo godt over millionen samlet enn bare i fjor, ja, til veledighet, til kreftsyke barn og til forskjellige ting. Men det sånn, media liker ikke å touche det. Men vi var i avisen for det en gang når vi samlet en til kreftforeningen. For det var de som ikke ville ha penger? Ja, de sa nei til 200 000. Vi hadde startet en innsamlingsaksjon. På to dager så var det 200 000 som hadde kommet inn, og de, da stoppet de innsamlingsaksjonen, og så fikk vi alle de 200 000 i retur. Ja. Og det sier jo litt om Norge et nøtteskall, at det, liksom, politikken bak en kreftforening er viktigere enn formålet, som er å bekjempe kreft. Men det tror jeg på en måte at det gjelder det meste, da. Ja. At liksom, å, risikoen for å miste for eksempel en større pengestrøm. Selvfølgelig. Den sitter jo inne. Jeg tror, ja, det også gjelder oss som privatpersoner, ja, at i det liksom mannegruppa koster deg dagjobben, mm, så begynner man jo å moderere og kanskje liksom, ok, ja, nå må jeg revurdere ting, ja, eller hvis det koster deg femmen, eller... Jeg ser liksom hva de har tenkt, ja, men igjen, så når jeg liksom sitter og tenker over det, så er det veldig fucka at vi bor i et land hvor vi har det så godt at vi kan bare si nei til 200 000 kroner til kreftsyke barn, liksom. Ja. Skjønner at det kan koste andre mennesker som spytter inn enda mer, men liksom bare den er litt sånn at man må tenke litt på det, liksom. Men du da, Kim, hva har du følt opp i hele dette mannegruppa? Ja, jeg var jo i starten. Og at noen mennesker kanskje sliter med å se forskjell på dere også. I starten så var jeg administrator selv, og det var den første, den bølgen den i media som slo inn, så følte jeg at jeg kunne ikke hoppe når, jeg følte, ok, dette er kanskje ikke noe jeg vil assosieres med. Jeg ville ut av gruppa på en måte, men jeg ville ikke virke som han som feiga ut når shit hits the fan på en måte. Så jeg fikk jo syke meldinger i innboksen min og sånn, som var mye sykere enn de tingene som har stått på mannegruppa og sånn. Ja. Drapstrusler, ja, og ting sa, folk sa ting om døtrene mine, og, som var helt sånn voldtekstting om, ja, innboksen var helt syk liksom. Ja. Så jeg kunne jo vært skikkelig Sofie Elise og lekt offer og grine, og, eller jeg føler, ja, at jeg hadde, og det har sikkert Kai jo enda. Nei, jeg har fått drapstrusler enda. Ja. Ja. Ja, men nesten. Nei, sikkert en gang i måneden så er det en drapstrussel. Men har du fått drapstrussel hvor du liksom har følt at dette er reelt? Fordi at jeg tenker det er litt sånn der... Ja, noen ganger så er det det liksom. Ja. Men så det er jo sånn at hvis, når jeg går steder nå, så er det folk som kjenner meg igjen på grunn av mannegruppa. Det er ingen, ja, som kjenner meg igjen på grunn av hiphop eller, nei, på grunn av MMA eller noe sånt. Det er mannegruppa. Så det at jeg får et egg i huet bakfra, det er en sjanse liksom. Men, ja, jeg har bestemt meg for at det sekundet jeg får et egg i bakhuet, så går en stein tilbake i samme retning, ja, liksom. Jeg snur ikke det andre siden. Nei, det skulle til å si. Og det tror jeg folk vet, og det, ja, tror jeg derfor jeg ikke har fått et egg i huet enda. For ja, folk... men jeg føler at det er jo ingen av dere som er sånn små bleke gutter som sitter i en kjeller eller da. Nei, jeg også. Jeg blir jo forvekslet med han hele tiden. Hei, mannegruppa! Ja. Det skjer jo hele tiden. Ja. Men jeg føler at nå så føler jeg, det var jo en stund jeg gikk ut av hele gruppa, for jeg søkte jobber og sånn, så følte, ja, jeg at det er ikke alle arbeidsgivere, de sjekker deg selvfølgelig på Facebook, ja, altså hvis du ikke gjør det, så er du helt ute på en måte. Ja. Så det er sikkert noen sjefer som tenker, ja, er han med i mannegruppa, sånn fyr, nei, han gidder vi ikke, så jeg meldte meg ut en stund, og var lenge ute av gruppa, og så gikk jeg tilbake igjen, og nå synes jeg på en måte at, memesene er morsomme nå da, synes, ja, jeg, i forhold til før. Jeg er ikke helt, det er heavy. Men da hadde det jo en positiv effekt hvis, ja, det liksom har blitt, hvis du slipper å myse. Jeg hadde jo liksom en eller to admins før da, nå har jeg kanskje 15 admins med super strenge regler, og nå er det nesten kjedelig å se på mannegruppa. Det står, ja, mer fancy shit på hønegjørnet. Ja, jeg skal akkurat si det. Dama mi er med i det hønegjørnet. Ja, jeg fikk lov til å sitte og scrolle der. Ja. Det er faen meg noe av det sykeste, ja, jeg har vært borte i noensinne. Nå har jeg for så vidt aldri vært medlem av mannegruppa. Ja, fordi det, selvfølgelig det er stigma. Mm. Men på hønegjørnet så var det blant annet da, når jeg var inne og så var det da en dame som hadde fått SMS av mannen sin, hvor det sto sånn, typ jeg er kåt eller et eller annet sånt. Ja. Og så hadde hun svart, hva så?
Eller altså, ja, hun hadde liksom, hun hadde skutt han ned da. Og så var det bare masse damer som postet lignende meldinger da, hvor liksom, og han ene liksom mannen, han var sånn der, nå skal jeg inn og legg deg på kjøkkenet, nå skal, og han beskrev i detalj hva han hadde tenkt å gjøre med henne og kom igjen. Fy faen. Og det la hun ut, og da satt jeg og tenkte, fy faen, hvem som helst i den gruppa kan gå på din profil og inn på, altså sånn, og bare sånn, det er jo noe som jeg som liksom gjør journalistiske ting, da man hele tiden tenker på det der med liksom samtykke og liksom hva kan du dele og hva, og jeg bare sa, og da var det liksom 200 damer som bare outa mennene sine med liksom fullt navn og bilde, og jeg bare, fy faen, skjønner dere hvor sykt det dere driver med her er liksom? Men hvis du snur det rundt da, sånn helt ærlig, hvis det hadde vært i mannegruppa, du skjønner at det hadde vært i avisen? Jo, selvfølgelig, og det er jo kvinneguiden også, det er jo mørkeste stedet men, på nettet. Men da kan man begynne å lure, hvorfor er det sånn at når menn gjør en ting, hvorfor kommer det i avisen, og så kan kvinner gjøre akkurat det samme og ikke komme i avisen? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg har jo faktisk hatt litt de her diskusjonene med sønnen min, og jeg tror jo også det handler litt om i det vi tre sitter og jasser med hverandre, og liksom, vi skal gjøre det og det, så tror jeg på en måte automatisk risikoen er litt høyere for at vi skal gjøre det kontra damene våre skal gjøre det samme. Og hvis man ser liksom statistikk på overgrep, drap, seriemordere, så er det hvite menn. Så det er liksom, jeg tror på en måte at det å lage sånn tilfluktssted for noen som har tilbøyelighet for å faktisk gjøre ting, er litt mer... Det er nok sant det du sier der, da, men igjen så er det litt rart hvordan det der har beveget seg de siste årene, hvis du skjønner hva jeg mener. Det med at det har blitt nesten sånn der mannekamp og kvinnekamp. Ja. Hvorfor kan ikke bare alle være en, skjønner du hva jeg mener? Hvorfor skal man liksom ha sånne... Sånn som MeToo, da, er jo en kampanje hvor det er liksom... Ja, nå er det... Og så den likestillingen, føler jeg at den er jo ganske lik nå i dag. Man snakker jo om at kvinner tjener mindre, men det har jo sine grunner da. Altså, kvinner er jo ofte i stillinger. Oh my god, vi er inne på en farlig diskusjon. Nå ble du stille. Jeg prøver ikke å si så mye. Jeg tror vi striper deg nå og går tilbake til hiphop. Nei, men det jeg skal si bare veldig kort, det er for at de ofte er i stillinger som kanskje er færre timer i uka og sånt nå, ikke sant? Men selvfølgelig så er det jo veldig ofte ledergrupper som består av menn som slipper til færre kvinner i stillinger, og jeg tror på en måte det også er sånn, hvis du ser i bedrifter med hvite voksne menn som sitter i et styre, så tror jeg ikke de nødvendigvis gjør noe feil når de ikke rekrutterer kvinner eller minoriteter, men det handler om at hvis ditt verdensbilde er hvite mennesker, og gjerne hvite menn, så tenker man ikke tanken at når du tar firmabildet, og det er kritthvitt, og det er pikk over hele bildet, så tenker du ikke at vi har et problem her. Nei. Det er ikke kvinner her, det er ikke minoriteter her. Men det jeg mener er, jeg hadde et intervju der med Bergens, en sånn studentradio i Bergen, om akkurat det vi snakker om nå, og jeg mener at den personen som er best kvalifisert må jo få jobben, uansett hvor du er fra i verden, og uansett hvilket kjønn du er. Men vi kan flytte den diskusjonen over i rap, faktisk. Og det tror jeg er at grunnen til at vi i dag har Adam Mesari og at vi har Hakim, er fordi de så Arif få det til. Mm. Og grunnen til at vi har Arif er fordi han så Karpe få det til. Ja. Sånn at vi er nødt til å liksom plante forbilder litt rundt for å rekruttere. Ja. Fordi, og det samme når det kommer til kvinnelige rappere, at det handler om forbilder og handler om å se hva som er mulig. Og det tror jeg også at selv om Christine Danke eller Isabel får det til, så trenger en del minoritetsjenter for eksempel å se en som ligner på seg selv få det til for at de skal tenke at... Ja, det og går, der tror jeg man faktisk... Det er jo kvoteringsdebatten, og jeg tror faktisk at man på noen områder er nødt til å kvotere bare for å liksom... Det handler egentlig om hvis du har en hage, så er du faktisk, hvis du har en hage, så kan du si sånn at det er den sterkestes rett, og da får du ugress i hele hagen din, så du er faktisk nødt for å ha liksom en ordentlig hage, så er du nødt til å luke ugress, og du er nødt til å kanskje plante andre planter som gjør at de du har lyst til gror bedre.
Så jeg tror liksom... Ja, jeg ser den, men det jeg tenker er, når den plantningen, det, jeg mener at den bør kanskje ikke tas i en arbeidsplass. Jeg mener at plantningen må jo tas, at du må jo motivere folk til å gå ut og ta de utdannelsene. Sånn at men nå er det jo ikke sånn at folk reagerer best på pisk, da. Nei, jeg sier ikke at du skal piske. I enhver arbeidssituasjon, det er, og spesielt nordmenn, ja. Har veldig behov for dulling på jobb, eller sånn. Ja, jo, sånn, du skal ikke være veldig streng sjef før det finnes memes av deg også. Nei, i en lukket gruppe, liksom. Det er sant, da. Men jeg tenker at det er sånn mange mennesker, da, når man må, for eksempel, ja, vi må ta inn kvinner på grunn av at vi er litt for få kvinner på firmabildet, sånn som du sier. Da tenker jeg at i stedet for å ta inn de som, altså jeg sier ikke at kvinner har dårlige kvalifikasjoner, for de er jo stilt likt som oss til å ta samme utdannelser. Men for eksempel i jernbaneverket, så bare er det flere menn som tar en jernbaneutdannelse. Men så tror jeg også at det handler om, da må du gjøre tiltak da. Da må du liksom, ok, da må du gå inn i skolen, hva er det som gjør at mindre kvinner utdanner seg? Det er helt enig. Men også i firma, så er man liksom, ok, i stedet for å bare annonsere vanlig, så må du gå ut og kanskje headhunte litt, ansette noen til å headhunte de damene som faktisk finnes der og er bedre. På lærlingplasser så må man begynne bare, hvor er kvinnene og hvor er jentene? Vi trenger jenter inn som lærlinger, få lært dem opp og få... Jo, det er jo ikke et lett spørsmål, men Nei. Jeg tror det er utrolig viktig med å gå til. Men det har litt med interesser også, da. Du kan ikke forvente at det skal være 100 søkere på jernbaneverket som er kvinner, for det er liksom, det er en sånn skikkelig mannegreie, og du kan ikke forvente at det skal være 100 menn som søker seg inn på Vita for å jobbe med parfyme, liksom. Kanskje 2018, men ja. Men nå bytter vi, kjenner jeg. Nå har vi... Velkommen til mannegruppa Ottar podcast. Nå har vi fått det ut. Nå er det varmt her. Men jeg tenker jo, det er jo veldig tilbake til den Warlock-sammenligningen da, så tror jeg også at noe som gjenkjenner både de og dere, og som veldig mange har sendt meg meldinger om etter at jeg annonserte at dere skulle være gjester, er jo deres evne til å gjøre nye ting og gjøre det bra. Mm. Altså være habil rapper, være habil breaker, nå vet jeg ikke hvor habile det var med å pynte på vegger, men vi var ganske dypt inne der også. Jeg husker det begynte i 92, så kom en kamerat og sa til meg, hei Kim, tagger du eller? Og på den tiden, vi to var sånne som så på wrestling, og vi har alltid vært sånn, vi var de kidsa som bare gjorde faenskap hele tiden, og så det var litt dumt å komme til oss og si det, for det kommer, vi hver gang vi får en ting, så tar vi det, og så bare prøver vi, vi tar det langt, liksom, vi putter alt inn i det. Men har det et konkurranseelement dere til og mellom? Vi har alltid på en måte, sånn som, vi har roastet hverandre alltid på en måte, at vi har stått og disset hverandre, så står folk i ring og ler og sånn. Jeg har hørt litt rykter om at dere har kranglet og slåss en del. Så vi har vært, jeg har alltid vært keen på å være bedre enn Kai, og Kai har alltid vært keen på å være bedre enn meg, og vi har alltid vært sparringspartnere. Før så var det sånn at vi bare, vi syntes ikke det var så kult da, men i senere tid så har jeg tenkt, det er faktisk derfor vi blir gode i så jævlig mye rare ting. Som tatuering, det driver jeg mye med nå. Når jeg begynte, han begynte jo først med det, og så tenkte jeg, faen, jeg er bedre enn deg på grafen, jeg har bedre linjer enn deg, jeg har gått tegning, form, farge, jeg er kreativ, faen, det klarer jeg bedre enn deg, liksom. Og så, det gjør det ikke, og jeg skal starte kjapp, og liksom, og da var det, altså. Jeg føler det var en periode hvor dere begge to la ut jævlig mye sånne der meloner dere hadde tatt over på. Det var veldig mye av det. Jeg tror Kim la ut mer bilder, for det som er litt forskjell mellom oss, at jeg er ofte den som bare gjør ting uten å vite hva jeg driver med, på godt og vondt, og da husker jeg begynte å tatuere folk før jeg visste hva jeg drev med i det hele tatt. At jeg ødela jo mennesker, bokstavlig talt, ødela masse mennesker. Jeg har 25 års justitie. Men det er jo veldig ånden nå da, det er jo sånn kjøkkentatueringer, det er jo superhipt. Jeg var det master på kjøkkentatuering, og noen ganger gikk utstyr i stykket mens jeg holdt på, så jeg måtte begynne å lodde og sånn, og jeg driver jo med elektronikk, så jeg satt og lodda da, mens de lå rett ut full av blod, og det gikk jo alt for dypt, ikke sant? Du også hadde sånn sykt dårlig selvinnsikt, husker jeg, i hvert fall på TV-tallet. Jeg har det enda. Det, jeg føler der har jeg kanskje litt edge da, for det på tattoo, det drepte jo Kai sin tattoo, for det kan jo hende at jeg skulle ønske du tatuert i dag, for da kunne jeg hatt enda mer ink enn jeg har nå. Vi er veldig glad i tattoos, altså han får mye av meg, men han har ikke noe å gi meg tilbake på en måte.
Men hva var poenget mitt her, da? Nei, det er tattoo. Selvinsikt. Ja. Jo, selvinsikt var det. Så husker jeg for eksempel Kai begynte jo jævla tidlig med for eksempel å prøve på sånn løkkeskrift, da, sånn maskinlagd, tynn løkkeskrift. Du har faktisk ikke noe rom til å gjøre en liten feil. Det en tynn nål, og tenkte, og du litt nervøs, du har ikke tatuert mye før, du vet ikke hvor fort den maskinen skal gå, hvor mye volt du skal ha på, hvor hardt den banker. Her det folk som og liksom var hygien bra nok eller liksom så han ble, jeg tror du ble litt skremt av hele greiene på grunn av det tok når ting begynte å gå i stykker mens jeg holdt på og så da fikk jeg sånn noia for at du skulle liksom måtte dra fra meg uten å liksom da fikk du bare noen der fucka streker jeg var ikke ferdig engang liksom så skjønner jeg mener og så gikk maskinen i stykker og sendte noen hjem da og de hadde bare og de reiste langt og alt det hadde ikke vært bra vet du så jeg fikk så mye noia rundt det så jeg tenkte vet du jeg gidder hvis det skal være en sånn ting som dette her, hvor at jeg sitter kanskje 7 timer og tatuerer en dude og får vondt i ryggen og utstyret går i stykker og kjæringen er dritsur siden jeg har huset full av narkiser som skal bli tatuert og sånn. Så du skjønner hva jeg mener, det funker jo ikke. Det jo en viss type som slår til på tilbud om å dra hjem til Kai for å... Til en kar som har tatuert 2 stykker før, du går ikke til han for å få det gratt. Det som var så morsomt er at folk på grunn av liksom, ja, jeg hadde jo før jeg begynte å rappe så hadde jeg Keem One som breakenavn, ikke sant? Ja. Men du når ikke så langt ut med breaking, det ingen som folk bryr seg ikke. Ja, for jeg følte det var litt sånn hype å tatuere seg hos Keem One. Ja, det, folk trodde automatisk at jeg kunne tatuere på grunn av jeg kunne breake, og jeg hadde drivet litt med graph og hadde rap greier, så bare, ja, folk bare... De bare kom med hva som helst da. De bare regnet med at dette kunne jeg da. Og jeg husker i starten at det var mange ganger jeg satt og var dritnervøs og jeg sa ikke til dem hvordan jeg egentlig følte når jeg satt og gjorde det og de hadde, men ja, så har det nå har jeg gjort det over 10 år da, så nå jeg driver fortsatt på kjøkkenet eller ikke kjøkkenet, det jo stua på en måte men det, jeg vil jo påstå at jeg en av Norges beste kjøkkentatuører og folk kan gjerne gå inn på Instagrammen min og se Keem One eller Aske_ink og se hva jeg driver med på en måte og det er en hobby, det er ikke jobben min det er, jeg gjør det gratis liksom liksom Nei, jeg enig der, du jævlig god på det. Der jeg kunne ikke jeg målt meg med deg, men det andre ting. Jeg sånn, når jeg ser at han blir så god i en ting. Men siste liksom, siste sideprosjektet da, MMA. Ja. Har dere begge to vært ivrige der? Eller det, det som Kai begynte jo, jeg har aldri drivet med MMA, men jeg driver litt med boksing. Jeg drev med det i 5 år, jeg var jævlig innere, men jeg har aldri gått noen kamper, og jeg begynte veldig sent, og det har alltid vært Kais greie da. Ja. Og Kai begynte med grappling, og da jeg merket at han, det var virkelig hans ting, og jeg merker at han, dette, han flyttet ut til Sandefjord, det var et veldig bra miljø for det på den tiden. Så jeg følte at det skal jeg la han få ha hvis okay, jeg mener ja, den skal han få lov å ha pluss at det, han hadde kommet så langt at jeg gidder ikke å begynne på en ting der han er så mye bedre med at hvis vi sparer da, eller ruller på bakken som heter da, så kommer han til å smøre meg opp alltid det er jeg ikke hypp på så jeg tenkte hvis jeg begynner med boksing så kan jeg komme til gutta der og sparre, og jeg som bare har fokusert på boksing, vil på en måte gjøre det all right mot de som har så mange andre ting. Ja. MMA er så stort, ikke sant? Så de får ikke fokusert så mye på bare boksinga, og da kunne vi på en måte spare litt sammen. Ok, og, så det var konkurranse, du lot han ikke ha den helt. Og jeg kom alltid inn de dagene de hadde sparring med bare boksing på lørdager og sånn, så kom jeg på besøk for å spare og sånn, ikke sant? Så det var litt konkurranse der også. Helt ærlig så tror jeg det var at det var det som ødela min hiphop-karriere, tror jeg. Ja. For at jeg var jo sånn... Men det, på slutten så var det veldig sånn fokus på at dere var svære og ja, trevlig. Ja, det var jo en fæl periode. Det var voldsomt. Ja, det var, jeg husker at det var veldig sånn, dere på nettet var veldig sånn, vi hadde jo en periode hvor vi liksom trente jævlig mye vekter, og ulempen med oss da, som jeg nevnte veldig tidlig i podcasten, er jo at vi har alltid vært de karer som er superkreative, får en ny idé, og så tar vi den ideen litt grann for langt hver gang, og når vi skulle begynne å trene vekter da, så det ble jo mye rart, og vi plutselig veide 105 kilo begge to, og så jeg sier ikke da at vi var farlige, eller kunne slåss eller noe, vi kunne løfte vekter, og vi så jævla farlige. Vi trodde vi kunne slåss men da husker jeg drev jo litt med freestyle hele tiden. Men det er sånn egentlig den MMA-greia begynte for meg, for at
vi har jo vært alltid to mennesker som konkurrerer med hverandre på alt, og det gjelder jo alle tvillinger, eller alle brødre. Men når du har brødre, så er broren din mye eldre enn deg, så han er bedre enn deg, og da bare vet du det. Men når du har tvillinger, så vet du at du kan ta han, fra, eller du, uansett om vi snakker rap eller hva vi snakker. Og da er sånn, når jeg begynte da å freestyle, så hadde jeg freestylet så mye med han hjemme, at jeg hadde allerede en fordel over de aller fleste. Ja. Så jeg begynte jo å knuse folk i freestyle-miljøet rundt omkring i Oslo og rundt omkring i Norge ganske kjapt da. Og det, så jeg hentet jo et tapt her og der, for det var andre som var også ekstremt gode, men de aller fleste vant jeg over, ikke sant? Ja. På grunn av at jeg hadde vært hjemme og battlet med han hver gang vi hadde fest, så sto jo vi og rappet folk i trynene hele tiden, sånn som alle hadde. Det var en slitsom periode i norsk rap, ass. Jeg husker, men det der var før alle gjorde det, så når vi gjorde det, så satt alle og hørte på, for det var sykt funny, og det var ganske bra linjer og sånn også på den tida. Men så til slutt så begynte alle å gjøre det, så hver gang du dro på byen, så var du helt våt i trynet på grunn av alle rappene. Ja, folk skulle rappe meg i trynet, ja, det husker jeg alltid. Jeg husker også i Trondheim var det en gang, husker du, de ventet på oss på parkeringsplassen? Nei, det var på Uffa, så var det han der fetteren til Capable og sånn, sto og ventet utenfor etter showet vårt, skulle liksom, og vi var liksom, selv om vi hadde akkurat spilt, hvis noen skal battle, så skal de faen meg battle. Ja, vi sto på parkeringsplassen og battle kanskje 12 trøndere da, og så ble det sånn crowd rundt da. Dette her høres ut som en amerikansk film eller sånt da, men det var akkurat som en amerikansk film, bare med trøndere. Det morsomme der er at jeg husker det ble ganske hire da med han der fetteren til Capable. Han var ikke gamle gutten da, tror jeg, og litt chubby dude som, og jeg bare, jeg hadde ganske stort ego. Er det kaptein på skuta du snakker om? Nei, han kaller seg sjaman eller noe sånt, ja, okay. Og han fyren her, og så husker jeg at, så her om dagen, ikke her om dagen, det er noe, et par år siden, så var jeg på jobben, da jobbet jeg på Alkopi, og så kommer en dude og leverer plater da, til meg, og så bare sier han til meg, det er ikke du som er han Kim One? Altså, jo faen, jeg blir alltid dritglad når noen spør om det. Jeg liker at noen husker det da, for det er litt trist å ha, når dette greiene skjedde, så følte jeg at vi kommer til å ha den famen her for alltid, og we got this liksom, men nå så skjønner man at det er et vindu som vi må rekke. Ja, men det var i hvert fall veldig morsomt at han fortalte, hei, det er meg som battlet mot deg utenfor Uffa, og liksom, oh shit, verden er liten liksom, men der har du traff. Men hvordan gikk det, gikk rappinga, var det på parkeringsplassen? Jeg husker at vi bare battlet ut en etter en etter en etter en, og det ble sånn crowd da, og vi var jo liksom litt sånn Kim og Roma, og sånn på den tiden, hadde litt hype. Så hver gang vi tok en linje, selv om den var kanskje dårligere enn han vi battlet mot, så heia alle på linja vår. Så det så jo ut som vi egentlig slakta en hel parkeringsplass, men hvis du hadde hatt det på video, så hadde det vært en helt annen sak, liksom. Ja. Men, jeg husker jeg puttet mye av penger alltid i en bar. Jeg husker at det var en bar, at det så jeg sa til henne at det ser ut som å svelge en badeball, og da husker jeg crowden likte det, selv om det var gutta hans. Det var jo en sånn linje som funket, sånne ting som det, hvis det er en kar som, ja, det skjer, men det ser ut som kanskje har fått en liten badeball. På parkeringsplassen så funker det, men når du gjør det for eksempel på skistivi så funker det ikke, ikke sant? Så det er liksom litt forskjellen da. Men jeg var sånn der naturlig, jeg battlet jævla mye på scener, det var hobbyen en stund, ikke sant? Mer på låter akkurat da, mens jeg battlet. Og så slutt når den begynte å dø ut den battle-greia, da fant jeg med meg, for da var det akkurat som en battle på nytt, bare at man slåss. Og i motsetning til å slåss på gata, hvor du blir bare stoppet etter 10 sekunder, eller alle hopper inn og skader deg, så var det ingen som stoppet det, så den som var best til å slåss, den vant da. Og det bare tenkte jeg, herregud, så jævlig fascinerende at det går an å battle, akkurat som du gjør med Mikke, bare at du slåss. Og ingen stopper deg før en eller annen gir seg, og så kan du bare ta... Det er litt jasse med gutta utsagn, ingen som stopper deg. Ja, men også, hvis du blir for mye for deg for juling, så tapper du ut, og så gir man hverandre en klem, og så kjøper man en halv liter til hverandre etterpå, og så er det ingen som er sure. Det er ikke sånn, ja, fy faen, han skal ta deg, sånn. Da er bare, ja, du er bedre enn meg, dritfett, eller jeg er bedre enn deg, kult, herregud. Eller folk bare slipper opp gassen i 10 sekunder, så får du nok juling til dommeren når jeg griper inn. Ja, det er en spot på en måte, hvor ingen blir sure på hverandre av å slåss da, mens hvis noen slåss ellers, så er man sur på hverandre og skal hente fetteren sin, og du skjønner hva jeg mener. Ja. Her er det bare en sport, og man blir ofte jævla god kompis med den man har slåss mot etterpå. Ja. Og liksom, ja, jeg besøker deg og trener med deg i England, og det der samholdet der, det liksom, det bare tok den battlingen videre et nivå da. Men igjen, så når det krever jo veldig mye trening, jeg var jo profesjonell utøver i mange år, og da hadde jeg ikke nok energi til å egentlig putte noe mer i musikk, og det var litt der det døde for min del da, ja. For å være helt ærlig.
Men jeg føler det samme med hiphop og jeg, de jeg har battlet mot da, som vi hadde, jo beef med alt som gikk omtrent. Ja, jeg har en lang liste til etterpå, ikke vær redd for det. Ja, vi klarte jo ikke å holde kjeft, og det, vi elsket, vi har jo roastet hverandre siden vi var kids, ikke sant? Ja, fordi dere er litt sånn instigators begge to, for ja. Det er litt gøy å se nettet brenne. Ja, vi jeg elsker det. Å se nettet brenne. Ja, og jeg er sånn selv, så jeg skal ikke si noe. Hvis det er en kommentar jeg har da, som er litt på kanten, og jeg får, og det var Tara, jeg digger det da, og så det er ikke alltid jeg mener det 100%, men når jeg først har sagt det... Ja, jeg mente litt om abortsaken her på Facebook her om dagen, og ja, da, fy faen, da brant det, men da slettet jeg den. Men det var jo et relativt safe utsagn. Jeg er veldig enig med deg, da. Ja. Jeg hadde egentlig aldri tenkt over det, for du sa vel et eller annet at det er vel kvinner som bør ha rettighet. Burde ha mulighet til å stemme over sin egen kropp, liksom. Ja, jeg er veldig enig i det. Altså, selvfølgelig skjønner jeg det at menn også kanskje burde ha en greie her, men til sjuende og sist så er det ikke vi som bærer dette barnet her. Og i hvert fall ikke med å føde. Dere har jo vært med på fødseler dere. Og det er en ting du sitter igjen med etter å ha vært på en fødsel, er at fy faen så glad jeg aldri skal gjøre det her. Jeg synes det var slitsomt å stå og se på. Ja, det er som en man-flu. Jeg synes det var... angående det, sjekk ut 113 på YouTube. Men jeg også når... Jeg tar aldri ting for gitt, da, sånn som når jeg skulle få første ungen, for eksempel, så var jeg nervøs i 9 måneder. Altså, jeg ser ikke for meg at det skal komme et frisk unge ut, jeg tar ikke det for gitt da. Så jeg synes det hele svangerskapet var dritslitsomt. Jeg følte liksom at mora kom til å dæve. Altså, nå kødde jeg litt med manflu og sånt, det er selvfølgelig ikke noe jeg mener, men det er jævlig morsomt å alltid kaste den ut, men det føltes litt ut som nesten, at jeg var litt sånn usikker skala, og kommer du til å overleve dette her? Det er jo, det ser jo så jævlig painful ut, og det går så mye krefter på den fødselen. Så jeg tenker, som du sa, vi kan jo ikke begynne å bestemme når dem skal kunne ta abort. Skal jeg bare, nei, du får ikke lov og da, på grunn av det. Det blir bare for dumt da. Men nå er det jo spesielt nå med liksom, i forhold til å ha muligheten til å avbryte et svangerskap med et sykt barn, så tenker jeg også det der at det å liksom tvinge damer til å gå i 9 måneder med et barn du vet at du ikke kanskje, er... Det er sykt, veldig sykt da, og det handler jo ikke bare om det, det handler også om født uten hjerne eller sånn helt crazy greier da, det å gå altså, kvinner blir jo veldig sånn knyttet til barn i seg selv, og det blir knyttet til et barn som er dødt i det eller dammer etter en måned eller noe sånt, det å tvinge, og så er det da gjerne liksom religiøse menn i politikken som skal bestemme det, da kjenner jeg at nå er det mye brikker her som ikke... Og de som roaster deg for det utsagnet der, de bør ta seg en bolle, for du har lov til å ha din egen mening, akkurat som dem har lov til å ha sin mening. Og hvis de ikke liker din mening, scroll videre. Men jeg synes det var gøy, liksom, de første 50 kommentarene, men når vi begynte å være oppe i 300 og sånn, da var jeg lei av notification. Da, du vet at du kan skru av kommentarfeltet. Jo, jeg vet det. Ja, jeg gjør det hele tiden. Ja, da blir i hvert fall folk sinne. Da kan du få egg etter deg, for da får de ikke utløp for aggresjonen sin. Men jeg har et poeng jeg ikke kom frem til. Da, når jeg nevnte de hadde beefa med, så snakker Kai om at når han har fightet med noen i buret, så kommer han tettere på dem. Og jeg merker at når jeg ser for eksempel bevis da, D-Wise på gjør greia si, for eksempel så kjenner jeg at jeg heier på han, skjønner jeg, men jeg digger han. Før så hatet jeg han, jeg hatet alle egentlig, eller sånn men jeg skjønner men det er jo noe som Onkel P har jo sagt det, at før så betydde, ble det mye med beef, fordi hvis Johnny og Onkel P visste at hvis Betakkel ble lista på P3, så ble ikke de lista på P3, for det var plass til en rapgruppe. Ja, selvfølgelig. Hvis de fikk radioen sin der, eller de fikk varme opp, eller, så det var så få plasser, det var plass til bare noen, så ble det spisse albuer. Men nå så vet du, det kan jo gå norsk rap på radioen back to back i 2 timer uten at noen skruer av radioen. Ja. Og da blir det er plass til alle, da blir det kumbaya. Men ja, jeg føler at vi var jo aldri veldig utspekulerte på dissinga, eller? Nei. Vi skulle bare... Og litt impuls. Ja, vi impuls. Var fuck you, liksom, tror du kan rappe, liksom? Vi kan rappe bedre enn deg, din jævel, liksom. Det var liksom... Ja, vi bare slapp, vi hadde ballsa ute på en måte. Det vi sa da i battlesa, og det alle sa til hverandre, det var jo så drøyt noen ganger, at det er helt utrolig at ikke media lagde mer ut av. Hvis du ser liksom på hva som folk blir sinte og krenka over i dag, da. Vi blir så krenka over alt mulig.
Og så ser du hva vi sa på tracks tilbake da, hvis du hadde satt det i tekstform. Jo, men det må jeg også, når vi snakker om liksom, ikke for å dra opp mannegruppa enda en gang, men jeg tenker jo at det er en veldig sånn fortsettelse av den humoren dere to har hatt på track. Jeg føler nesten at jeg skritter ned fra ting dere sa på track. Ja, vi sa, det er det jeg skulle frem til nå også. Vi sa mye verre ting i år 2000 i freestyle battles til folk. Og men samtidig da, hvis du skrur på mot i brøstet, som var Norges mest populære familieserie, hvis du ser på den med 2018-briller, så er det ganske mye der som ikke er innenfor. Altså, det er sånn hele episoder som handler om at Carl har fått en homofil nabo, og det er helt krise i 20-min. Ja, det er helt skikt. Jo, men, sånn, ja, men det er ganske, og det er ganske mye sånn racial jokes der, som du bare, åh, fy faen, sa du det, det? Men de 2018-brillene er jævla skumle, for når vi sitter og ser på sånn Skal vi danse og sånn, så kommer det bare en kar i bordattrakt, og bare alle bare, åh, fy faen, og begynner å grine, og skjønner du hva jeg mener, alle klikker og sender masse meldinger til TV2. Men han så var det vel alt det han postet etter Boratten, ja, som folk men reiva han de for. Fleste, da tenker jeg ikke på TV 2 og sånn, for de tror jeg ble provosert over oppførselen hans etterkant, men jeg tror de aller fleste bare, ja, dette er et familieprogram, og det går jo klokka 9, og så glemmer de da at X on the Beach med 6 kanter under bilen, som går en halvtime etterpå, liksom, det er så sykt dobbelt på det. Ja, det er, alle klikker nå Frank Løkka på den, og det verste er at TV 2 må jo forvente seg det, han har jo faen meg syklet et maraton i den jævla drakta. Han lå på sykehuset med forfrysninger i ræva av pungen på grunn av å sykle et maraton over Lillehammer eller Gjeilo og alt sånt i den. Han skal vi holde oss unna og snakke om, for da kjenner at det er super up. Gæren type, jeg liker den jeg da. Folk trenger, vi trenger litt gærne folk. Ja, altså, jeg er fan, altså, jeg digger folk som blir palmet ut av sånne programmer. Jeg føler at nå sitter samboeren min og ser på det programmet hele tiden, da, men jeg føler at Skal vi danse? Ja, jeg føler at når det skjer noe sånn drama inni der, så er det, da får jeg mer lyst til å se, da kanskje jeg kan slå opp på en episode, men ellers jeg hadde sett hvis Frank Løk hadde fortsatt, jeg hadde sett på det, selvfølgelig hadde det, men jeg gidder jo ikke å se på også, alle de andre. Men den debatten blir jo nok en gang da, at den tiltrekker seg jo ytterpunkter, og da kommer de som mener enten høyre eller venstre om saken, og så blir det sånn polarisert, det er ingen som snakker om selve saken, de snakker om sitt ytterpunkt, og så hører de ikke på hverandre, så det er bare to sider som står og skriker, og så bare, så er vi like langt i morgen. Ja, jeg skjønner. Det er jo alle, alle debatter blir jo sånn hele tiden, det er jo derfor vi som mennesker ikke beveger oss videre, for vi står egentlig bare og skriker vår mening. Ja, og på nettet så blir det jo enda verre, da er det så lett å skrike meningen sin. Jeg snakket med Jester, som, eller han sendte meg en melding og skrev, vi kalte Kim og Roma for tag team twins, fordi de alltid avslutta hverandre setninger, eller bare tok over samtalen der hvor den forrige slutta. Ja, det gjør vi. Helt umulig å få inn en setning. Vi kjørte sammen fra Jam i Larvik for 100 år siden, og jeg husker at jeg kunne alt om gutta når vi var fremme i Oslo. Ja, det stemmer det. Det var jævlig hyggelig. Ja, jeg merker jo allerede det nå. Ja, når du sa det nå, så har vi jo fullført hverandres og avbryter hverandre sikkert 4 ganger allerede. Ja, men jeg føler det er sånn det må være. At vi snakket til og med om det på veien opp hit, at vi må la... Bare la meg prate. Det er ikke sikkert du får lov, men, det er greia vår. Da, så jeg er glad vi klarer å få, hvis vi klarer å få det på podcasten her nå, så er jeg nesten litt glad for det, for det er sånn vi er. Da. Ja. Det er sikkert litt slitsomt, men det er jo sånn når du kan se... Ja, jeg tar mye plass selv, så det er greit for meg, men for folk som... Det som skjer med sånn... Nå avbrøt jeg, da hørte du det. Det som skjer sånn med Jester og sånn, er at vi så jo gutta kanskje en gang hver tredje måned, ikke sant? Og alle, det hadde skjedd så mye, alle hadde så mye på hjertet, så det var jo konkurranse om å bare få ut alt du hadde gjort, og det blir jo slitsomt. Jeg ville at Jester skulle høre på, ikke sant? Jester er jo på en måte alltid vært et forbilde, holdt på lenge, selv om det er mye skriveferd på første skiva, hvis det er første skiva. Jeg har den faktisk lenge det, men vi ville jo veldig at han skulle høre hva vi hadde å si, sikkert. Da. Stort, og gutta er Jester her. Jeg vet hvordan det er også å kjøre sånn til spillejobb i bil. Det blir mye prating, og det blir jo for fort sånn turnéhumor, sånn humor som ingen andre enn de som var i bilen synes er gøy, liksom.
Ja, det kjenner jeg til. Ja, vi mistet jo ofte stemmen før vi skulle spille, når vi hadde så. Det forklarer jo litt. Når vi kjørte til Trondheim og kjørte langt, så var det sånn at vi rappet og sang og skreik så mye, og det ble røyka så mye i den bilen noen ganger, at når vi kom fram så hadde vi ikke noe stemme. Det hørtes ut som det var to andre artister som var på scenen, for begge var helt ødelagt, akkurat det var to junkie liksom. Men vi hadde det så gøy på de roadtripsa. Ja, det var dritfett. Det var ikke sikkert alle de andre synes det var så gøy. Men både Kim og Roma er Graf-navn som ble med over i... Nei, jeg hadde O's, O-C-E. Ja. Her om dagen så googlet jeg meg selv på nettet, og så jeg det var en dude som hadde fått med seg mistenkelig mye på engelsk, og visste at jeg skrev O's. Jeg tenkte bare, wow, shit, liksom. Det er jo 92, 93, jeg kanskje slutta i 95 da. Ja. Og jeg var nok litt bedre på ark enn jeg var på vegg også. Ja. Så jeg kan ikke skjønne hvor folk plukket av det fra, men ja, det var OC da. Ja. Mest bare på grunn av kule bokstaver. Ja. Kai har jo vært litt mer uheldig med Roma da. Sånn, hvis du skal google Roma på nettet for å finne musikken hans, så... Ja, det mest uheldige jeg har vært. Men på den tiden så var man ikke så jævlig flink på Google-vennlig. Det var jo ikke Google når jeg tagget Roma. Altså, det var jo ikke Google, det var ikke internett. Det var ingenting. Dette var i 1992, så det var sånn oppringte BBC, og ingen drev med graffiti der. Det var sånn skikkelig geek-shit, da. Ja. Så det var ikke noe sånn at du kunne sammenligne navnet ditt, og hvis du skulle finne Roma, da måtte du slå opp en leksikon. Ingen gjorde det, så da ble jeg liksom Roma. Ja. Men det flaueste jeg har vært med Roma da, at det var jo en periode du skulle ha MC foran navnet, for å være MC. Ja, du var veldig MC. Ja, og jeg var MC Roma, husker jeg. Det var når jeg liksom var litt tøff fra Grudalen og rappet på norsk. Og så kom det en burger på McDonald's som het McRoma. Det var jævla døft, og akkurat det året der så battlet jeg mot Definite i finalen på Straight Spitten på et eller annet sted. Og da dro hun den linja. Det var 2002 da. Ja, det kan ha vært 2002, og da dro hun den linja med at jeg var en burgermeny eller et eller annet, og det var jævlig døft, husker jeg. Ja. Jeg skamma meg når McDonald's lagde menyen, da forsvant MC Roma, da ble det bare Roma igjen da. Ja. Så det er tragisk navn sånn sett. Men nå liksom, og det her når du bikket over i rapping, dette var den Sveinung-låta hvor det var dissinga igjen i... Ja, vi begynte egentlig ikke for fullt etter det heller, skjønner du, vi hadde egentlig, den var ganske fet, jeg har lyst til å finne den igjen, for den var ikke så gæren til å være 96, vi spilte den inn i Fast Tracker, og da jeg lagde jo musikk i Fast Tracker, jeg begynte ganske tidlig, jeg tror jeg begynte kanskje i 92 der også, og da låt det som sånn Amiga-musikk, og noe av det var litt sånn Amiga-musikk, og jeg trengte å lære meg akkorder, og jeg trengte å lære meg litt ting og tang, og da bare, jeg husker vi klipp, samplen og måtte putte dem i takt og tune dem for at det skulle treffe takta, og likevel så klarte vi å komme oss gjennom låta med refreng og så videre, men jeg tror det var i 98 liksom. Nei, det var før det, for at vi begynte med Sveinung-låta i 96, og så i mellomtida så hadde du flyttet ut for å gå på skole i Vikersund, og så ble jeg i Oslo, da lagde vi musikk på hver vår kant. Kim lagde alene og lagde noen sånn keeping it real greier som var så langt ifra real det kunne bli, mens jeg hang med noen sånne karer som vi kalte oss Fusion of Styles. Ja, Tommy. Ja, Tommy Klemp og Audun Kaspersen og masse av de gutta der da. Og vi lagde jævla mye musikk og hang sammen. Vi var nesten som ble som brødre alle sammen. Hver dag lagde vi musikk. Og mye dårlig musikk også, når det er sagt. Men for å bli god så må du jo øve masse, og det gjorde vi. Må emulere litt. Ja, og da hadde Kim holdt på Vikersund og blitt egentlig bedre enn oss. Bare alene der ute. Og når han kom tilbake igjen da, så bare joina vi forces, og da ble jo den konkurransen vi snakket om, og vi bare ble bedre og bedre, og til slutt så var vi Kim og Roma når Aska hadde lagt seg da. Jeg husker egentlig nesten ikke hvordan vi ble i Kim og Roma, hvordan vi brøyte oss løs fra Fusion of Styles. Hva var første låta vi hadde alene, tror du? Jeg er bortsett fra Sveinung, så nei, det husker jeg ikke, altså. Men alt vi touchet på den tida med Kim og Roma, det ble jo veldig tatt imot på en bra måte, da. Ja. I motsetning til all Fusion of Styles-greiene, for det gikk litt over eller under radaren. Eneste jeg husker er den der House on the Hill mixtape-greia, og den der låta spilt inn i det huset. Eller det var en sånn video som var litt sånn...
fet for sin tid, ja, det, men det var vel ikke med dere kanskje? Nei, det var rett etter at jeg var ferdig der. Jeg lagde masse demoer med dem, ja. De vet jeg ikke om finnes en gang lenger. Tommy har garantert Tommy det, har det. Han har sett, jeg har min første musikk. Det er flaut. Og jeg har det, jeg holder det veldig, jeg passer på den, for å si det sånn. Det kan ikke leke. Jeg husker jeg kopierte Opex så jævlig. Jeg rappet jo på engelsk i noen av de første versene etter den Sveinung-låta. Og da var jeg var så fan av Opex som bodde bare rett bort i gata for oss. Og det ble jo akkurat som å høre han legge et vers, bare litt dårligere liksom. Ja. Men det utviklet seg, og til slutt så skjønte vi at vi var ikke så gode på engelsk, så da ble det norsk da. Men hva spesifikt gjorde at det ble norsk, eller? Nei, at det bare funket bra på norsk, og vi var jo en av de første også som rappet oss, også vi snakket. Mm. Så når vi rappet, så ble det ikke kleint, det ble ikke sånn, å fytterakkeren, dette ble kleint liksom, sånn som det ble når noen oversatt det norske språket og gjorde det på den måten da. Ja, og vi alle vet hvem du mener da. Nei, altså alle vet at når det er sagt nå, så er det mange som tenker at nå snakker han om pen jakke for eksempel. Ja. Men jeg synes pen jakke låt jævlig bra, selv om de oversatte ord, så låt det faktisk jævlig bra, men det var folk før dem igjen også, som låt jævla ræva, hvor jeg skammet meg over at jeg rappet på norsk på grunn av at dem hadde ødelagt det litt. Ja. Men Pen Jakke var første som faktisk fikk det til å låte jævla bra. Men hadde dere noen liksom som direkte mentorer som lærte dere noen ting, eller liksom, eller var det bare... Det var oss selv, altså. Jeg husker, jeg breaka jo med de Sarp-gutta, holdt jeg på å si, ja. Stumbling Moves, og så hadde vi et crew som het Physical Collaboration, ja. PCC. Jeg gikk jo på IKT med Thomas, faktisk. Little T. Yeah, yeah, yeah. Han var jo buddyen min, vi trente hele tiden. Men, og da var det jo de Stumbling Moves hang jo mye med penjakkegutta, Skrangle og alle de der. Yeah. Og vi hadde mye shows med Stumbling gutta, for det, breaking, det er ikke så mange som driver med det. Så du blir på en måte jævlig tett på, alle trener jo sammen på en måte, eller prøver å finne folk å trene med. Vi hadde ikke noen steder å trene, trente på Oslo S og så videre. Ja. Men, og da hørte vi jævlig mye snakk om penjakke, og de rappa jævlig mye om hiphop, ikke sant? Ja. Rappa om at de rappa, og på den tida så digga jeg det som faen. Jeg føler at det jeg snakket om det i den podcasten flere ganger, men det var liksom en sånn skille, var liksom enten likte du penjakker eller så likte du klovner, det var litt sånn jeg må jo si at jeg likte ikke hvordan klovner utviklet seg, men de første greiene deres, alt som ikke dreper gjør deg sterkere og det greiene der, det jeg fucka skikkelig med det, altså. Jeg skal ikke late som at det er ikke før de siste årene hvor jeg har begynt å skjønne hvor mye mørk og darkness det var i, har vært i klovner hele veien da, og hvor mye liksom, ja, du hørte kanskje de toppsinglene, men hvis du begynte å høre på skivene, hvor mye sånn real greier de egentlig. Bjølsenhospital, jeg skal hands down være den første på podcasten som sier at jeg var fan som faen, jeg da. Ja. Jeg var fan som faen av Pen Jakke, og jeg hørte den skiva nesten i stykker. Jeg tror jeg kjøpte den sikkert den to ganger. Så det, jeg kjørte veldig mye rundt, jeg hadde akkurat fått meg lappen, og jeg hadde nesten bare Pen Jakke-skiva i bilen mange år, og det samme i alt Bjølsenhospital. Jeg fucka litt med uro også, ass. Ja, det gjorde jeg. Ja, og jeg skal ikke, når jeg hører på det i dag, så høres det litt flaut ut, og sorry, jeg var kompis med Lex og alle sammen, men bare i dag, når man spoler tilbake, så synes jeg Pen Jakke høres bedre ut enn hva uro gjorde. Ja. Men jeg synes klovner, jeg synes mange av låtene dem er greie, men det er mange som er også flaue da. Ja. Sounden til Pen Jakke var, jeg synes det var dritfett egentlig, det var jo skamlig. Men det var jo selvfølgelig at det lå tett opp mot det du hørte på amerikansk, så det var liksom enklere å adoptere det da. Hvordan kom du inn i breaking? Og det kom jævlig tidlig med Beat Street-filmen og hva heter den dokumentaren, det burde jeg selvfølgelig vite. Vandalevrenge-prater? Nei, den... Amerikansk. Ja, amerikansk. Det er Cap og som sprayer over fisene til folk. Hva er det den graf? Det burde jeg skamme at jeg ikke kan den, men... Ikke Beat Street, nei. Nei, Beat Street er filmen. Den, Style Wars. Style Wars. Ja, stemmer. Ja. Det var jo noe, i 92 så drev vi og prøvde på baby freezer og litt sånn backspin, vi lærte litt av naboer og hørte rykter om Kevin og André og sånn, men jeg tror jeg begynte ordentlig når jeg
begynte på Sogn videregående skole, så begynte jeg klassen til en som heter Alper. Ja. Og nå han veldig kjent bodybuilder faktisk. Men han dro headspin og greier da, og var mad hiphop liksom. Han hadde Kangolen og Fat Laces og Nikes har satt der, og jeg digget jo rapmusikk, men jeg var liksom ikke, jeg skjønte ikke at, han forklarte meg liksom at hiphop med elementene og graph, og han liksom skola meg der da, og da kom, satt jeg kludret, var da jeg kom med Keem One av nå, tenkte jeg, faen det var kult, og prøvde jeg med to E-er, og så tagget jeg det, det så jævlig fett ut. Det er så jævlig real å ha det one på slutten. Ja, det den tagge-greia, jeg digger det sånn faen, liksom. Jeg digger det enda, liksom. Jeg føler at det burde nesten vært Keem Ski, for det er vel alle elementene. Men igjen, det høres litt nerdet ut, det er veldig få som vet hva Ski på slutten er, men... Jodski vet det. Ja, men, da, men det var, jeg tror det var i 98 da, og da tok det, da også bare klikket det helt for meg, og brutteren også prøvde. Husker du prøvde på noen headspin? Det er mange år. Jeg knakk så mye tær, så jeg måtte bare slutte. Jeg kjørte headspin, og da når du er ferdig med en headspin, så går jo føttene ned i bakken igjen. Og jeg hadde sikkert litt dårlig teknikk, for jeg hadde, på den tiden så kunne du ikke gå på YouTube og se hvordan du gjorde det. Du måtte ta på slalomhjelmen og prøve selv, og det var det jeg gjorde. Og jeg dro det litt for langt, og litt mye krefter inn i det. Så jeg husker jeg landet, så tær sto til siden av alt sammen, og da bare fant jeg ut at det her, det er ikke for meg. Altså. Det er en viss type dedikasjon i det du liksom brekker tærne en gang og bare, ja, en gang til. Ja, det er akkurat det, og det hadde jeg ikke da. Jeg, for meg da, så ville jeg mer være gangster og sånn blant gutta, og enn å være breaker, så Keem var litt mer hjemme og var breaker, mens jeg skulle være gangster de årene der, tror jeg. Altså, jeg husker jeg begynte å trene med Rhythm Rockers, og det er jo... jeg skal huske jeg navnet av hva de kalte seg. Jeg, i hvert fall de holdet de trente på Engebråten skole da. Ja. Så jeg dro ned dit de første gangene, når vi drev og prøvde liksom litt i stua og sånn, så hadde vi jo, vi visste jo ikke hvordan vi skulle gjøre ting, vi visste ikke hvordan vi skulle gjøre en ordentlig six-step, og det er jævlig viktig, en ordentlig top-rock. På den tiden så var det jo, regler var jo enda verre i breaking. Ja. Der kunne jo alle hate deg for at du bita en freeze, eller så mener du at det var jævlig strengt da. Igjen var faen av poeng. nei, så trente med de gutta der, og jeg tror på ett punkt så kom vi på tredjeplass i NM en gang. Ja. Og det var liksom, det er kanskje fortsatt noe av det kuleste, og da, men det som er trist, Atomic B-Boys var jo ikke med. Nei. Så vi var jo ikke tredje best i Norge, men igjen, de var på vei ut, men de var alltid best. Men da husker jeg at Stumbling Moves og Floor Knights var jævlig, to jævlig gode grupper. Floor Knights holdt det på X-Ray. Stumbling er jo Sarp-gutta. Og de battlet om førsteplassen. Og så battlet vi, jeg, Fat og Little T. Tre stykker battlet mot de som da trente på hangaren. Jeg husker ikke hva det crewet heter, men jeg tror de bytta navn ofte, og de klarte ikke å holde et crew lenge, liksom. Nei. Men da vant vi liksom batteren på, det var en battle om førsteplassen, og en om tredje, og vi vant liksom den foran alle, og det var jævlig stas da. Så det var på en måte, det var liksom toppen. Det er jo sånn, jeg merker også at dere har veldig sånn element av behov for anerkjennelse også. Ja, tvillinggreia, vet du. Ja. Skal man bare, er vant til at hjemme bare for å få mat på bordet nesten, så var det en slåsskamp om å få den fineste kniven til og kjære pølsene. Kjære, alltid har det vært sånn. Når vi spilte basket når vi var små, så knakk vi basket. Det ble for mye konkurranse. Ja. Tvillinger, det er jævlig hardt. Og jeg er sikker på at når du får Andréen her, så kommer han til å si noe av det samme. Ja. For å bli så gode som det, dem ble jo helt rå i alt, liksom. Ja. Det er jo, tenk deg, dem har konkurrert, og når du har så sterk konkurranse inni et hus, når du slipper ut da, så er du allerede best da. Ja. Og jeg sier ikke at vi var best, men vi hadde litt forsprang på grunn av den konkurranseinstinktet vårt da. Apropos Fusion of Styles og Tommy, så har Tommy sendt inn litt spørsmål. Han lurte på hvordan, og dette vet jeg ikke hva er engang, så dette er mad internt, men sannsynlig hva Fisering Productions er. Det var jo det første crew vårt. Altså, når, hva skal jeg si, Keem reiste jo til Vikersund noen år og lagde musikk der, og så lagde jeg i Oslo, men da, når vi lagde i Oslo da, så var det første gruppa som jeg liksom stiftet da, det var Fisering. Vi sa ikke Fisering, vi sa Fisering Productions, okay. For det skulle liksom høres engelsk ut, men så skulle det være litt funny også da. Så vi liksom rappet sånn Fisering Productions, og vi rappet sånn liksom, og alle syntes det var, om du ikke likte at det, hvordan teknisk det låt, så lo du i hvert fall av innholdet da. Så det var litt sånn første humorgreia. Så det er spørsmålet om de lo med eller av? Eller? Ja, det vet jeg ikke, men jeg tror de fleste syntes det var ganske funny, for ingen hadde gjort noe sånt,
Og det låt jo helt greit. Det var ingen som rappet på den tiden her, så veldig mange, så det var ikke så mye konkurranse. Og så var vi var jo barnslige alle mannen, ikke sant? Så det var jævlig ræva engelsk, var vi også. Ja, forferdelig. Da, da hadde du liksom, du hadde liksom Jester og sånn på den tiden, som hadde liksom ordentlige setninger, og han var jo flink i engelsk i forhold til hva nivået der på engelsk på den tiden, var jo ganske jævlige greier, den norske engelsken. Ja. Og vi var vel kanskje en av de verste, nei, vi var ikke de verste på det. Det hørtes kult ut, men når, du hører, når vi hører på setningene nå, så er det sånn, å fy faen. Det betyr ingenting. Da kunne vi prate engelsk, liksom, eller var det? Nei, vi hørtes dårlig ut, men det var bra flow og sånn, ikke sant? Så da kunne du kamuflere den dårlige engelsken litt da. Han spør også, det var en spesiell lyd som ble tatt opp på soverommet til Roma ved et tidspunkt rundt 99, som ble laget til en beat. Hva, husker de det? Nei, jeg tror det var en fis, altså. Ja, ja, det lå, ja den lå. Fun intended lå i rommet. Ja, at, jeg mener vi brukte den som en snare, altså at det var på en stopp, og så var den fisen gjennom hele biten. Og da var jo... Jeg tror heller ikke dere er første som har gjort det. Nei, men det verste av det mange, det låt jo som en skarpt tromme, for det var en ordentlig skarp fis, liksom. Nei, det var jo litt av konseptet på den tiden. Vi rappet jo liksom bare om tull liksom, og alle, du vet, når du hørte på en engelsk rap på den tiden, så gikk det så fort og det var så teknisk, så de fleste hørte ikke på hva du sa. Nei. Bortsett fra vi som visste da. Vi visste jo hva det var, ikke sant? Men når vi ga dette her ut og sånt, når internett var et nytt, så hørte folk på det uten å vite at vi pratet om fis. De engelske som hørte bare Fizzering Productions, de bare, hæ, hva er det her er liksom? Mens vi skjønte jo at det var bare kødd. Så det var litt sånn køddegreie vi hadde. Jeg husker jeg trykket faktisk, eller jeg brant liksom sånn 50 CD-er eller noe sånt nå, og klippet ut coveret, og det var sånn, husker du det? Vi drev og solgte det til vennene våre og sånn, og folk kjøpte men, det. Men det føler jeg også var sånn, fordi jeg forbinder jo dere med Oslo og Asker, og jeg husker også det der at du, Kim, du hadde jo studio hjemme, eller tok opp mye folk, og det var en sånn business rett og slett. Ja, det stemmer da. Det. Og det husker jeg var litt sånn der, det var en sånn known fact at man, det var et sted du kunne dra og spille inn, du kunne ha råd da, som norsk rapper, og så dra og spille inn, liksom. Så jeg føler at dette, det var også noe dere tilla dere, men også det der å gjøre alt selv da. Apropos liksom, å brenne CD og trykke var også, det var forut for sin tid på den tiden også, liksom. Det var ikke alle som hadde CD-brenner. Det sekundet CD-brenner kom, jeg husker jeg kjøpte veldig tidlig på, det var ikke tidlig på 90-tallet, det var jo sent på 90-tallet, men jeg var veldig tidlig ute med å kjøpe CD-brenner, og da tok det dødslang tid å brenne en CD. Det tok en time å brenne en time, liksom. Ja, altså jeg var oppe natta med vekkerklokken. Jeg klippte og styret. Det var jo real time, de første CD-brennerne. Så Fizzering Productions, som du nevnte i sted, vi hadde en del skiver som vi var og solgte, liksom. Og liksom 100 spenn her og 100 spenn der, og vi, det var ikke da at vi levde av det, men vi hadde liksom kebaben og weeden på grunn av det liksom, skjønner jeg mener. Så det var en liten sånn sideinntekt, og på den tiden føltes det jo ganske lukrativt da, når du var 16-17 år og... Når du ikke hadde lært å regne på den da liksom, nei. Og det er penger. Nei, og vi bare worka jævla hardt og klippte og brant og styret. Jeg husker jeg ødela en CD-brenner da, jeg brant så mange platemenn, så det måtte bytte den som var raskere, og vi hadde litt game. Jeg også hadde studio på Stovner i mange år, husker jeg. Ja. Da hadde Kim på Asker, for han flyttet jo mye før ut av byen enn meg. Ja. Men hva gjorde du? Hvorfor flyttet du ut til Asker? Egentlig alle steder jeg har flyttet har vært på grunn av damer, altså. Ja. At jeg treffer en dame, og så bare så tenker jeg, faen... Og så var det som er så morsomt at jeg var jævlig sånn, jeg rappet Groruddalen jævlig hardt på en måte, selv om jeg egentlig ikke bodde der engang. Men oppveksten satt vel kanskje sine preg. Du blir en spesiell jævel av å vokse opp der, i hvert fall på den tiden vi gjorde det. Du kan ta en gutt ut av byen, men du kan aldri ta byen ut av gutten. Men ja, så da jeg var først i Sandvika før, og da hadde jeg også studio der et års tid eller to. Og så gikk det til helvete med hun jeg var sammen der, og så plutselig sto jeg på gata med all stasjen mitt, og jeg kjente faen meg ingen der, og jeg hadde ikke bil. Og så kom det en dude og bare, jeg vet om en kåk i Asker, jeg kan hjelpe deg å få stasjen ditt der. Og han var dritblodfan da, og det var derfor han ville hjelpe meg liksom. Og han ble en god kompis etter hvert da, men og da dukket jeg, det var ved Bondi først, endte jeg opp der. Ja, det var fest hos meg hver dag. Det ble ikke mye musikk i starten. Og så flyttet jeg over til Hagaløkka.
Og der bodde jeg i 10 år. Ja. Mer, føltes mer naturlig ut med litt blokker og ja. Ja. Og mye musikk ble jo lagd der. Det er der liksom leker deilig greiene og gåtur og liksom de solo-greiene. Ja. Jeg har jo hatt noe men ting. Men i Asker-området så var det jo typ sånn deg, Lars Rubiks og Skim nesten, som var liksom de stedene man... Ja, jeg hørte, kunne spille inn. Jeg hørte, du hadde han der, en som heter Fredda også, som, ja. Som egentlig ingen har pratet om i hiphop, men når du snakker om med folk som bor rundt der og snakker om rap, da, så nevner de alltid Fredda. Så det var også en ildsjel, jeg tror han hadde studio, han, det kom mye ut av ja, det. Ja, det var Pi Records og... Ja, det stemmer. Antishock også, var ikke det? Ja, Antishock, det var jo Schema og sånn. Ja, stemmer det. Og, det var jo Skyggens Dal, det var Fredda og Henrik ja. Og... Ja, det stemmer det. Og Magne som så ja, nå, Magne, har startet husker. Siste steg og er liksom ja. Fortsatt driv på da. Ja, stemmer det. Det var jo litt sånn magisk Uhir. Miljø der i Asker. Altså. Ja, det hadde bra ting gående, men jeg Asker var alltid... Asker Jams, og det var liksom... Vi spilte liksom. Mye. Der før Kim flyttet til Asker også, så var vi, det har alltid vært et sted hvor vi har vært mye boka både på trekanten og litt oppå der, og vi har liksom vært litt all over der og Sandvika også. Vi har hatt mye fans der da, men jeg hadde egentlig aldri, men det tror jeg også var fordi folk følte at det ble på grunn av at du bodde der da, så ble det en tilhørighet at Kim og Roma tilhørte på en måte ja. Litt Asker også ja. Ja, det er litt spesielt, men vi er sånn, når jeg var veldig ung, så var vi litt sånn østkanten mot vestkanten, men etter hvert så ble det sånn at det de som hørte på den type musikk, vi var de samme gutta, uansett hvor du var fra. Ja. Og det er litt sånn jeg føler det er nå. Vet ikke om Don Martin er enig i det? Ja, han er sikkert ikke enig i det, men han har sikkert mye fans, han også, på vestdelen av Akerselva, som han ja. Bare må sette pris på, hvis du skjønner hva jeg mener. Hvis ikke så halverer du jo fanbasen din. Ja, ja. Men battlinga, var, du nevnte jo litt hvordan du kom inn i det, men det ble jo, det var jo jævlig seriøst i egentlig to faser. Veldig, for meg så ble det veldig seriøst, det var det jeg gjorde den periode. Vi satt og, jeg og de Fusion of Styles-gutta, Tommy Klemp og Audun og dem, og litt Kim innimellom, vi satt mye og bare rappet mot hverandre, eller og hadde temaer og sånt nå. Og på et sånn halvt års tid så lærte jeg å ikke kunne ett rim på slengen til å kunne bare freestyle ganske heftig. Og jeg har alltid vært en sånn person at hvis jeg trener en ting da, for eksempel MMA, da er det veldig naturlig for meg et halvt år etterpå å bare gå inn i det buret og slåss. Og sånn var det når jeg trente med freestyle battling også, så var det veldig naturlig for meg, og jeg så definitivt alle de begynte å bli gode. Tenkte jeg, ja faen, jeg kan gjøre det der jeg liksom, gi meg bare noen måneder, og så på et par måneder så var jeg på det nivået. Og da husker jeg endte alltid opp i finaler, veldig ofte i finaler, men jeg sleit litt med å komme igjennom den finalen. Da. Ja. Så jeg har vært i finaler mot de aller største i Norge, men jeg har liksom... Det er hardt å slå Def eller FM1, da. Jeg synes det er få... Ja, han var det få en her. Eller Axel. Nils. Ja. Ja, Nils også. Ja, men jeg jobber med Axel, men så har jeg nevnt litt i podcasten. Han har jo av religiøse årsaker ikke lyst til å ja, jeg hørte at ha noe med rap å gjøre. Bytta litt, ja. Ja, all respekt til dem som... Men Cast kommer. Cast må jo inn, da. Jeg har battlet mot han og jeg, når det er sagt. Han slo meg faktisk, men da var jeg ikke på sånn superhøyt nivå enda. Da var jeg on the way up. Men når jeg begynte å bli skikkelig bra, da følte jeg at det skulle mye til for at jeg tappte. Ja. Og da slo jeg ganske mange store navn, sånn som Onkel P, Kapabel, Rockstøtt, som du nevnte, Daniel. Jeg slo veldig mange av de vanlige rappere, men de som var ekstremt gode, sånn som Nils og sånn, da nådde jeg helt opp. Men Nils ødela jo egentlig norsk battle rap, fordi ja. Når Nils kom, så var det ingen som gadd å melde seg på, for du visste at... Ja. Du tappte... Ja, jeg trodde jeg tok den, jeg var helt sikker på at jeg skulle ta den, men jeg hadde sånn, alltid i min battle-karriere, så har jeg hatt veldig bra, hvis det er 30 sekunders runder, da føler jeg veldig få som kan touche meg. For da er jeg the man, men med en gang... Og for alle som har sett på Skis TV, dette er noe helt annet det formatet da. Ja, dette er på den tida som jeg var skikkelig god, som jeg anser meg som jeg var da var det beats da, så du måtte høres bra ut. Og freestyle. Ja, og vi kom uten noe særlig poenger, så vi rappet liksom om skoene til hverandre, eller ting som du har gjort på andre låter. Men det funket jo mye bedre å rappe om skoene til hverandre, siden det står to mennesker på scenen, og det du rapper om der, brillene til Nils fikk jo ofte gjennomgå, ikke sant? Men han har jo svaret sine line-up, og han har jo også en hjerne som gjør at han kan lage et svar som er dødsbra på veldig kort tid. Ja. Så det ble liksom et tapsprosjekt når han begynte å komme inn der. Men hva gjorde... Var det liksom battle... hva gjorde at du liksom... Nei, dette...
At jeg la opp, tenker ja, på. Men liksom... Ja, det var vel det miljøet døde ut. Ja, altså, det, ja, det var døde det ut. Som gjorde det, ikke at du liksom... Nei, jeg var med til siste stund. Jeg husker jeg var overalt og battlet så mye jeg kunne, og jeg øvde akkurat som dette her var... Akkurat som jeg skulle spille fotball, så, hvor så må du ha så mange treninger i uka for å prestere bra på banen, så må du ha litt hvile før battlet. Alt, ja, det var som en sport for meg, liksom. Ja. Og når jeg kjørte rundt i bil på jobben og sånn, så rappet jeg alltid overalt, og 50-zone og... Det ble helt vilt liksom, hvis du skjønner jeg mener. Så det var liksom en sånn konstant greie jeg drev med. Men det var et veldig kult miljø også da. Og når du hadde en battle, og hvordan publikum reagerte inn på blå noen ganger og sånn, når du hadde en battle og dro en bra linje, den følelsen der, skal det mye til for å erstatte. Altså det føles litt ut som du skårer i VM liksom, hvis du skjønner jeg mener, i fotball. Det er liksom, ja, alle klikker liksom. Ja, battle rap, eller sånn freestyle battling, betydde jo på en måte alt da. Og vi var jo til og med sånn som når vi hørte på rappere for eksempel, så likte vi rappere bedre hvis de kunne freestyle. Mm. Husker ikke ID og sånn, ja, superfett. Ja. Og, ja, du skjønner, men det var ja, Slug og... Ja, ja, han kunne faen meg spytte og... Ja, for ikke snakke om norske Aksel eller FM1. Ja, ja, vi var sykt fan. Ja, mad fan, altså. Han ja. Var god på freestyle, altså. Ja, dritgod på freestyle, og vi var jævlig inne i sånn cannabis-aktig teknisk rap, så FM1, jeg kaller det FM1, for det var, jeg følte det mer når han var FM1 enn når han var L. Aksel, ja. Det er i hvert fall bare min mening, det er kult, kule greier L. Aksel også, men jeg synes det FM1-greiene, han hadde en sånn, sick, ja. Ja, han hadde sånn, det var sånn, også sånn myte på en måte rundt han, vi hadde ikke hørt så jævlig mye rap av han, nei. Men du hørte jævlig mye snakk om, fy faen, har du hørt om han FM1, eller fra, fy faen, han kan rappe, og så husker jeg det kom noen sånne lydklipp fra Straight Spitten, jeg husker ikke hvilket år det var, det er kanskje 98 eller 99, nei, 2000 tror jeg, ja, da var til og med Madcon var med da, var det Capricorn og, ja, Capricorn, han, jeg tror FM eller Aksel knuste han, også nå, så kjenner han Chave i... ja, Chave i Madcon, ja. Ja, han var faktisk med på Straight Spitten, han var... ja, han og FM1, og så var jo danske PTA. Ja, han var også veldig god da, han reiste jo litt rundt og battlet også da. Og så Name var jo også en av de hotte på den tiden. Men Name battlet ikke så mye i Norge da. Ja, mest i Danmark. Mest i Danmark og sånn, så jeg synes det var litt sånn feikt på den tida. Nå så skjønner jeg jo liksom greia, men da tenkte jeg bare, faen, kom hit så vi kan battle liksom. Ja. Men det her var jo liksom litt wrestling, hvis du skjønner hva jeg mener da, om å gjøre og prøve å syke hverandre litt ut, så at den ene skulle bli litt redd for å si en ting til deg. Ja. For da, du skjønner hva jeg mener, hvis du fikk litt sånn frykt for at han skulle være litt redd for deg, så tørte han kanskje ikke å dra de villeste linjene om deg, liksom. Ja. Så jeg husker når jeg battlet Pumba, så hadde han, dette var på Rockefeller, det var et Straight Spitten hvor det ble veldig svært, og det var masse TV-greier. 8 Mile post 8 Mile? Ja, rett etter eller rett før. Jeg lurer på om det var kanskje rett etter det. Da var det massivt i Norge, og jeg var jo brukt som sånn posterboy for det, og var jo på... Det var vel da NRK filmet, og at det ble lagt ut på nett. Ja, TV 2 var det. Okay. Ja, det var Zone 2 hos Gaute, han som var farmen i dag. Han hadde det, og da battlet jeg mot Pumba en gang der, husker jeg. Og så møttes vi også ganske tidlig i turneringen, og da husker jeg at jeg dro en eller annen linje om gutta hans som han hadde bak seg og sånt, og da husker jeg det fløy halvliter ned på meg, og da tenkte jeg, oh shit, nå putta jeg hånda litt inn i vepsebordet, men så tenkte jeg, så må du bare holde maska, bare gønne på og late som du er helt uredd liksom. Men det er jo det man ofte tenker da, med en del sånn battle rappere, ja. Hvor du ser på de fysisk, og så tenker du, hva er det du rapper om nå? Ja. Nå rapper du om at du skal slå de og rive ut, og så det ene og det andre, bare, jo, men du hadde sovnet. Jeg har en jævlig fet episode som jeg må ta opp. Husker du, vi hadde med oss liksom de guttene til Fang og alle gutta fra Stovner og som var med oss, vi skulle spille på, det var på Straight Spitten, og så rappa Kai mot, eller var det FM1, et eller annet da, så var det våre boys, visste ikke så mye om hiphop-miljøet, visste ikke hvem de fra Holmlia var, og de fra Holmlia, alle de visste ikke, de visste jo ikke at FM1 og Cast, og ja, vi var jo venner, ikke sant? Ja. Og så ble det bare den synssyke fighten inn på Rockefeller med våre boys, mot de Holmlia boysa. Ja, det husker jeg, og folk kastet av knyttneve med penger i trynet på hverandre, og det var en helt synssyk fight, bare alle hadde blod i trynet. Ja, det var de Ellingsrud-gutta våre, ja.
mot de Holmlia gutta. Jeg lurer på om det var i forbindelse med den Pumba batteren. Jeg er ikke helt sikker på om det var Pumba gutta eller hvem det var, for jeg var jo på scenen med Pumba, og det var noen som kastet øl ned fra det, at det er sånn balkong på toppen. Da jeg måtte bare dodge det mens jeg rappet, så bare slippet jeg et par sånne øl, liksom. Det var helt crazy, og for jeg så dem kom. Jeg hadde heldigvis såpass kontroll og ro at jeg klarte å se dem. Hvis ikke, så hadde vi i hvert fall tapt da. Men det verste er at fighten fortsatte jo inn på T-banen nå, inn på T-banen i fart. Og så husker du filmen Spa? Ja. Han lille blackduden, holdt jeg på å si. Han med krøllene. Ja, så husker jeg, vi hadde en stor dude som var med liksom oss da, når vi rappet. Han kunne, Rudy. Og så husker jeg han, og det var vild fight innpå deg, jeg bare overalt hvor jeg sto, så alle slåss mot alle. Jeg visste ikke, jeg slåss ikke i det hele tatt, jeg visste ikke hvem jeg skulle slåss mot, jeg visste ikke engang hvem som var våre boys da. Men så kan jeg huske han, det er kanskje dårlig gjort av meg å fortelle det, men jeg må fortelle det, det er en fin historie. Eller det er ikke fin, alle lytterne bare, men jeg redde han da, for han lille gutten. Jeg husker han ropte sånn, Kimoroma, hjelp meg, Kimoroma, og vi bare, ei faen, og så, for jeg husker han, var det fra Spa, den filmen? Ja, vi bare, ikke rør han, han var med i Spa, liksom. Og da bare alle slutta å denge med en gang, liksom, og så kom den seg ut, da. Men det var, hver gang vi hadde noen konserter, så kunne det bli litt sånn. Det føler jeg, det ble litt, for sånn som vi nevnte i sted, så er det sånn at folk, du nevnte jo Kamelen, hadde beef mot noen, så er det sånn at alle der du er fra, så har du en diehard gjeng som liksom skal beskytte deg, for du er liksom, du er Ellingsrud, liksom, du representerer der. Og da vil jo ikke de tape mot et annet sted hvor det noen andre representerer. Da kan det bli sånne gjenggreier da. Så det var litt det back in the day, sa. Men jeg tror ikke han, jeg tror egentlig ikke han var med. Jeg tror han bare var på T-banen. Jeg husker at en eller annen holdt den i håret. Ja, han bare smashet. Han var dritliten. Og Rudy var jo kanskje over 2 meter. Og kanskje, ja, var sikkert over 100 kilo. Og alle trodde han var nazi, for han var i skalla og hadde boots da. Og da, oh god, nazi, roper de folka. Og så står han sånn, jeg så at det var liksom bare, det var et sekund fra han andre fikk trynet på. Jeg bare, Rudy, please ikke gjør det, og vær så snill, og så fikk vi save guttene. Jeg husker T-banedørene gikk opp, og folk rullet ut av T-banene, det var helt, litt sånn som du ser på film. Det var flere ganger vi hadde konserter hvor det ble litt sånne tilstander i publikum, men jeg tror på den tiden så var det helt normalt. Det var mye vanligere å slåss, og det henger jo igjen, stigma henger igjen en dag i dag. Jeg har flere arrangører som på grunn av jams nesten er liksom, nei, vi kan ha rap inn i det. Men nå så er det sånn at når det er noe sånt da tenker man jo på dass også, liksom. Ja, det er helt sjukt da. Da skjønte man ikke at man fucka opp for fremtidige gigs. Dette er en jævla syk historie, jeg burde egentlig ikke ta den, den passer seg egentlig ikke på podcast, men husker du hva Kim hadde breakershow en gang, hvor det var noen som hadde tagget Kim One på dassen med bæsj, husker du det? Så det var syke tilstander da, for å si sånn, det tror jeg var en måte fin da. Ja, det verste er at jeg tror jeg vet hvem som har gjort det, men vi tar det nok kamera da. Vi har noen morsomme historier du kan høre off the record, og hvis noen kommer til oss off the record, så kanskje de kan høre det de også. Ja, det er mye crazy shit. Men så kommer jo liksom dere som vi har snakket om, og som nesten er mest kjent for også, er jo liksom den hele den internett hiphop.no type perioden hvor dere gjorde låter med de andre som også var up and coming på den tiden, typ Jonny Onkel P, Dirty Oppland, men også liksom, ja, Rockstøtt eller alle andre som var nå da. Fortell litt om det, hvordan linket dere opp med... Det var jo, altså som har blitt snakket om mange ganger før her, så var det jo det hiphop.no, så var det det største stedet for hiphop-interesserte som lagde musikk og var kreative på den tiden her. Og det også var et mørkt sted på nett. Ja, det var mørkt sted. Det er liksom litt som mannegruppa, bare kanskje hakket verre, men folk var litt mer kreative da, for at der var det... Man lagde musikk, og det var spesielt den der audio-delen av hiphop.no som vi hang på da. Ja. Det var jo mange som kranglet i de andre og hadde 40 000 innlegg på de andre også, men vi hang mye på audio- og battle-delen da. Og keystyle. Det var litt keystyle, men jeg var egentlig ikke så aktiv på keystyle, for jeg husker dem som drev med keystyle, det synes jeg var super whack. Men de var veldig ofte ikke så flink på track heller, liksom. Nei, det er noen som var greia, Thorin, eller hva det er. Han var dritgod.
Han hadde sånne syke måten han skrev keystyles på, husker jeg, det var ganske ville bars, og, men det så jævlig ustrukturert ut, det kunne ikke se ut som bars, og jeg tror ikke han telte bars eller noe sånt, men jeg husker at når jeg hørte den på track, så det var, jeg tror vi gikk rett i battle mot han, gjorde vi ikke det? Vi hadde noen fake navn og greier, jeg tror jeg kallte meg Donald Dick eller noe sånt. Jeg kalte meg faktisk Jim One. Ja. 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 Og så gikk vi rett i battle med Hans Orin da. Da husker jeg han hadde syndsyk uttale og, ja. Og hadde, hørtes litt sånn Eminem eller sånn, hva heter han der, Tone Deaf, som var litt rå, hadde den stilen da. Veldig mange bra ut fra hiphop.no, da er liksom D-Wise eller Bevis og de skurkesprett og den gjengen fra Stavanger da, 1-5-2 og sånn, den ble jo ganske svære. A-laget og Vågard, alle disse ble jo våre rivaler da. Ja. Og så det ble litt øst mot vest en stund på nettet der. Det her, ja, fordi dere hadde jo beef med 1-5-2. Ja, vi hadde mad beef med dem. Jeg husker jeg dro noen linjer om han, Sean Alvarado, husker jeg, som var helt, det er sånn du sier ikke til noen uten at du får en kniv i øyet liksom. Ja. Og jeg husker jeg tenkte jeg bare går rett over den streken der og bare disser han for alt, og at han hadde blitt voldtatt i fengsel, og det var bare helt syke linjer. Det her var på Roma, det var ikke noe falsk navn i det hele tatt. Nei. Jeg tenkte sånn, avstanden mellom øst og vest er så svær at det skjer ingenting, og hvis det skjer noe så har jeg delingsrygg ut. Jeg tenkte sånn da, men sånn i ettertid så har jeg faktisk blitt kjent med han, Jan Alvarado, han er MMA-utøver han, og nå er vi pals liksom, men det er sykt at vi liksom dro det så langt at det kunne smelt om det hadde blitt gærent på internet liksom. Men jeg skriver også at vi dro homo-ord og sånn, bare poppet det ut som ingenting. Jeg hørte på mine egne låter, jeg brukte N-ord og sånn. Ja, her om dagen så hørte jeg gjennom et par tracks og tenkte, faen er det, hva faen skjer liksom? Fordi du hørte på så mye gangster-rap da, at du hadde hørt N-ordet så mye at du, faen, jeg kan jo droppe det en gang her og der. Liksom. Det er så hardt å tenke det. Ja, men ingen ble krenka da, skjønner du hva jeg mener? Det satt jo folk på Ellingsrud og sånn, og bare, det er dødsfett at Kim droppet en år, eller liksom bare, hæ? Jeg dro bars, og så bare, homo, og så kunne jeg dra den på slutten, og bare roa, homo, og folk, ja, liksom. Ja, jeg husker jeg baita deg på den en gang, men jeg battlet mot de der 1-5-2-gutta en gang, for definitivt hadde beef med hans skurkesprett. Og da på en eller annen måte klarte jeg å bli blandet i den beefen, og da tok jeg definitivt til side. Jeg har battlet mye med han på scener, ikke sant? Så vi kjente jo hverandre gjennom der, og på P3 og litt sånn forskjellig. Og da husker jeg når han fikk beef da, så likte ikke jeg skurkesprett, så jeg kastet meg inn på laget til han og Petter Smart, og lagde en vild disse låt, og det tror jeg er noe av det bedre jeg har laget da, og jeg bare myrda dem, alle mann der borte. Husker jeg det, det var ingen som hadde et bra svar tilbake da, det ble for bra liksom. Så var Vågar med på andre siden. Ja, han, og så da begynte de å lage. Øst mot vest. Jeg ble litt ei der, for at jeg hadde en sykt bra låt mot Vågar og mot skurkesprett og alle de, som var jævlig bra, sykt høyt nivå. Men da husker jeg han der, Manu Argentina, eller hva han heter, han lagde en sånn Romas treningstape, eller et eller annet. Ja, ja, det var det jeg skulle fram til med treninga, at han kjørte deg på det der. Ja, på den tida så var jeg litt, så skulle det være litt bodybuilder og litt hard og sånt nå, og da bare eide meg på det. Og jeg vet at den dagen der, så hadde ikke han hatt sjans til å battle meg på track, på grunn av at vi bare var på et bedre nivå enn han. Jeg snakker ikke om Lars, for Lars var over alle på den tida der, inkludert oss. Men akkurat Manu skulle jeg kanskje ha tatt på track da, i hvert fall med hiphop.no i ryggen og sånn som jeg hadde da. Men det Manu var god på var sånn altså, PR-messig. Han vant jo den på grunn av Romas treningstape. Og da var det sånn, ja gutter, det er god energi, Gimma. Men du hadde en låt hvor du nesten drepte deg selv og egentlig, du da, du hadde den treningslåt. Jeg lagde en treningslåt som jeg tror jeg kunne finne. Hvis ikke jeg hadde vært så popis som jeg var, så da kjenner jeg blir litt varm i ansiktet. Det var skikkelig mørk. Det er det laveste jeg synker jeg hadde lave. Men det er jo en låt som hadde vært morsom som hvis man bare hadde den hjemme, men det var jo aldri meningen at den skulle ut på spredning, men det, av en eller annen måte så kom den ut, og da det ble ikke den slopp på sånn treningsnett. Jo, de digga han jo. Jeg tror det var litt der han var tiltenkt. Men så når den treffer hiphop-miljøet da, så ble det helt krise. Det jo, for det tror jeg mener at du slapp den på noe sånn treningsforum, og du tok jo 2 sekunder før den var postet på hiphop.no. Du name-droppet bare bodybuild. Ja, det var helt sykt. Dropste Jostein Ødegård, er ikke det han heter? Ja, det var en eller annen bolig. Det er sykt. Det er altså sånn. Det er selvmord av karrieren, men jeg ødela han ikke helt der, men jeg var ganske nære, føler jeg. men da hadde du jo også, altså nå hører man jo veldig klart forskjell på stemmene deres, men på den tiden så hadde dere veldig like stemmer, så det var når dere var på track sammen, så var det ikke jævlig lett å høre hvem som hadde første og andre verset egentlig. Noen ganger så var det sånn, nå må du gå lavt på den her, så må jeg gå høyt, husker du det? Så når vi dissa D-Wise på en av de låtene på hiphop.no, så
Kim normalt høyt i toneleie. Og da husker jeg måtte legge meg ganske lavt så du skulle høre forskjell på oss. Og da i ettertid når jeg hører på tracken så hører jeg at det funket ikke så bra for min del, men det var noen andre ganger han kjørte den mørke og jeg kjørte den lyse. Vi bytta litt på for at det ikke skulle høres likt ut da. Så det er litt ulempen med å være tvilling da. Og det høres også på Warlock så har de prøvde å legge seg på hver sin greie så ikke det skal høres helt likt ut da. Du hadde, eller sånn etter hvert når vi begynte å etablere oss litt, så hadde du litt mer sånn, du lå litt lavere i stemmen på en måte, mens jeg var mer sånn som, jeg brukte stemmen kanskje litt mer likt sånn som Cage eller, det var en stor inspirasjon jeg, og litt sånn nasal og liksom dro, eller, og det gjør jeg kanskje enda når jeg rapper også, at det jeg liker å på en måte spisse stemmen litt mer da, sånn at det ja, hvertfall på vannskap så har du gjort det litt ja, jeg synes det funket bare bedre med meg, mens Kai har hatt litt mer monotom, litt lavere og litt mer sånn varm, ja, kanskje litt kraftigere stemme og, til og med ja, det er noen ganger en ting funker, det er noen ganger en annen ting funker, det kommer helt an på biten og følelsen på låta liksom, så er det noen ganger jeg hører på en låt og tenker yes, der vant jeg over Kim liksom, og så er det andre ganger jeg hører på en låt mange år etterpå og tenker faen, der ble jeg burna liksom. Ja, apropos det manogreiene, så er det en lytter som heter Sjur som skjøyte inn det der med trening, og at jeg gjorde narra deg med pipestemme og voldsom bruk av ordet homo. Ja, nei, men han skal ha creds for at han traff bra på den, og da hadde ikke jeg lagd den treningslåta enda, så han var faktisk, jeg hadde lagd en jævlig bra låt som heter 6 fot dyp, den ligger på YouTube, den må alle bare høre på, så man skjønner litt av konteksten her, og den, der bare dissa jeg alle på vestkysten som jeg følte at fortjente det, og det var mange liksom, det var jo A-laget gutta, alle fra Sandviken, jeg tenkte sånn, de snakket så mye om Sandviken, så jeg tenkte, ja, ok, jeg bare pisser på alle mann liksom, jeg driter i dem, og jeg var litt der da, og jeg dissa alt og alle, og den var jævlig bra, all flowen og teksten og alt. Tenner på deg og slokker deg med piss. Eller ja, det var bare, ja, det var helt sykt, masse, det var, og veldig bra stavelser, jeg hadde brukt mye tid på den teksten da, og da var det så kjipt da, når Manu kommer tilbake, og ikke har brukt noe tid i hele tatt, men lager noe så genialt, det var jo bare en genial greie, så jeg skal si da, at jeg pisset på mange av de gutta der nede, men Manu der, han stemplet passet mitt med den der, og det skal han ha respekt for i ettertid, det var flott jobba, det er noe jeg kunne gjort selv, hvis jeg hadde klart å tenke på det. Men det er jo, fordi på liker jeg ikke, så er det jo, ringer dere jo, ja, blein. Først langbein, ja, ja. Ja, han var jo, han var liksom, jeg vet ikke, det er ikke sikkert han egentlig var det, det kan hende vi hadde store egoer da, eller vi hadde store egoer, men vi følte at han liksom tøffet seg mye på nett og liksom, hey shit. Det tror jeg egentlig det var du som følte, jeg var litt kompis med han, ja. Ja, jeg bare følte liksom, og vi hadde jo beef med de Stavanger gutta, D-Wise, og han, nei det ble jo bare, det var vel internett beefing, og så tenkte vi nå må, ja faen det hadde vært kult å bølle ringt litt, og så begynte vi med han da, og liksom det er jo funny intro, men det var liksom, han ble ikke fucka opp sånn som Suleiman ble Akai på slutten da, nei. Med det batterigreien og sånn, så var det jo jævla heldig, og men jeg føler den det gjorde, jeg føler det gjorde at den låta også, med at vi hadde Johnny og Onkel P, biten var såpass fresh og passet såpass inn i hvordan bra sånn, topic ja, bra altså, topic ja, og konseptet var liksom enkel og catchy greie, og så med litt dissing da, så blir jo det en oppskrift for suksess da. Men hva var liksom hva var deres liksom versjon av den berømte Suleiman biten? Altså det egentlig er veldig veldig lite som lå bak, altså vi trengte egentlig bare en jeg hadde nok mer, jeg tror jeg hadde mer for meg. Ja, altså det begynte vel med egentlig at det var et sånn jam i, var det Hønefoss det var, hvor han hadde vært litt kloven og litt sånn, altså det var ikke noe big deal da, og så tror jeg de Dirty Oppland gutta hadde denkt den litt på gresset der, en som heter Eddie eller noe sånt, og hadde kastet han litt rundt, og så hadde det blitt en sånn greie at bare alle hatet Suleiman. Og jeg selvfølgelig da, jeg var jo på hjemmelaget med Dirty Oppland og alt, for vi var jo liksom, vi reiste mye rundt og hadde konserter på samme steder og sånn, så jeg tok jo parti der med en gang og begynte å disse han litt grann, og da hørte han noe om dette her, dette var før tracks og alt da, og da har han sagt et eller annet om at han skulle grave opp mutteren og voldta eller noe sånt nå.
Og da, når det sekundet noen sa det til oss på 90-tallet, vi var jo litt sånn preget av å vokse opp på Furuset og Stovner og sånt, ikke sant? Så da skulle jo vi ta han. Ja. Og da begynte vi på tracks, og så oppfordret vi alle kompiser som så han til å bare rett og slett spytte på han, eller å denge han da. Vi hadde bare vært fornøyd med det, liksom. Det var så real når noen disse mora de som er død, liksom. Ja. I ettertid så ser jeg at det var helt jævlig teit, og at han selvfølgelig ikke i det hele tatt fortjente noe av det der. Han altså, bare gikk, var på han var på feil sted til feil tid. Jeg var venner med han først, eller sånn som jeg tror jeg kjente til han mer enn det du gjorde egentlig, men jeg var mye Hønefoss, for det er Skinny Bee som lagde mye av beatsa som jeg brukte på den tida og sånn, eller jeg kunne bruke noe av han en gang iblant da. Holdt til der, og så var det en del jams, du hadde jo Spooks for eksempel som holdt i Hønefoss, det var liksom et eget hiphop-miljø. Og så husker jeg at jeg har vært et par ganger der, og Karpe var der et par ganger, Jonny spilte der et par ganger, Suleiman spilte alltid der, Spook spilte der. Så jeg pratet med Suleiman og var kompis med han egentlig, og så hørte alltid sånn, han har sagt ditt og datt om det, og han digget ikke den linjen, alltid hørt sånn småfri, at han har vært sånn, det er ikke sikkert det stemmer. Sjekket seg litt, ja. Og så hørte jeg det at han hadde sagt det med om mora vår, da, og vi mistet jo mora vår når vi var 14 år, og at jeg hørte at han hadde lagd noen linjer, ja, sånn som Kai sa, om å grave henne opp og voldta henne, et eller annet da. Og da var det bare, ok, greit, nå skal han få liksom, og det funny med meg var at det var en veninne av Suleiman, det kan ha vært en eller annen kjæreste av han eller et eller annet, ja. som ringte meg, og hun var dritforbannet på han, kanskje har blitt slutt, jeg vet ikke hva som har skjedd, eller så var han bare jævlig dårlig kompis, hun ringte meg, og jeg hadde allerede hørt rykter om at han fikk sparken fra Rema 1000, for han var så ubrukelig og sånn, så hun ringte meg, og så sa han, hei, jeg har masse info om Suleiman til deg, jeg har hørt at du har tenkt å disse han, så tenkte jeg, faen, hvordan har folk hørt det, ok, greit, men noen har hørt det, og så testet jeg henne litt da, for jeg visste om det der Rema 1000-greiene, og jeg visste et par sånne details da, og så kunne hun på en måte, eller jeg liksom fikk vite, ok, greit, det stemte det med Rema og så videre, og så kom hun med jævlig mye info, så jeg satt og bare tok notes da, og det var sånn den Suleiman-låta kom da, at veldig mye av den infoen er det hun, Bertha, som ringte meg, sa da. Ja. Så da fyrte jeg bare løst, men igjen, det tok jo mye mer av enn det burde. Han var jo egentlig en jævlig flink rapper, når du hører noe av det han spytta, hadde jævlig skarp stil, rappet ganske fort, og hadde en del morsomme linjer, kule enderim, kreativ dude da. Så det er jo litt synd på han. Jeg tror kanskje det bremsa, eller ikke bare kanskje. Bremsa, vi Ja Rule hele karrieren. Altså. Ja, det var ganske... han ble liksom litt sånn som Ja Rule. Men har du liksom hatt dårlig samvittighet for det etter det? Ja, jeg har jo det da, for jeg hørte jo at han fikk en del... Jeg vet ikke om han fikk juling, eller om han bare fikk jævla mye pes med folk. Men bare når man hører det sånn... Nå er jeg blitt voksen selvfølgelig, og har barn selv og sånt, og så tenker jeg litt sånn, faen, kanskje vi... Kidden kom hjem og bare det der har skjedd. Hadde det vært ungen min, så vet jeg ikke hva jeg skulle gjort liksom. Så jeg vet ikke hvor gammel han var. Han må ha vært yngre enn oss. Han var yngre enn oss da. Ja, så det ble jo bare helt feil hele greia. Men han rett og slett klarte å fucke på seg feil folk. Og så var det jo ikke noe given at disse låta, nei, eller disse låtene skulle bli internet hits heller, liksom. Jeg tror ikke vi tenkte jo bare at her skal vi bare lage en disse låt. Bare det var sånn vi skværa opp hvis vi ikke kunne denge noen liksom. Jeg hørte at han var redd for å gå ut og sånn, sa folk til meg at han, og jeg husker at jeg så han i Hønefoss en gang, hvor jeg vurderte å denge han, jeg husker jeg begynte å gå etter han, og så var jeg sammen med en dame, og så sa jeg, Kim, du kan ikke denge han, for han var jo veldig, han var ikke store karen, ikke sant, jeg var ikke så stor da jeg heller, men jeg er jo 1,85 høy, og han var vel ganske mye lavere enn det, du kan ikke bare gå og denge, men jeg husker, ja, det var på det punktet jeg tenkte, faen, jeg må denge han, kanskje, det kan også ha vært at jeg følte at jeg levde meg litt inn i Kim One-rollen nå. Jeg vet ikke at du følte at du måtte denge. Nå har det gått så langt at nå er han her. Jeg kan ikke, eller jeg vet ikke hva. Sånn at ikke han kom med en låt med du så også, meg i Hønefoss og gjorde ingenting. Altså, jeg følte jeg måtte dengen også på en måte, men jeg tror han var en kid som på en måte bråka på seg. Jeg har sett den i Hønefoss et par ganger før, og jeg har sett folk stå rundt den og kødde med han og plage den litt, og, så jeg tror han var ganske breia liten dude. Det gjør det nesten enda verre når du forteller det nå. For da høres det ut som han egentlig er et mobboffer. Nei, jeg tror han
han har, var jævlig, han hadde jævlig lada kjeft da, eller han klarte å si ja. Ting jævlig mye bedre. Han dritsmart, han driver jo med sånne, hva heter det? Sånn, ja, nei, sånne virtual reality-briller. Han har sin egen sånn, så han Ja, for har dere hørt på podcasten til... Nei, jeg bare Pimp Oral, de har jo gravd han fram igjen og han, ja. Han er jo med på Pimp, et av de Pimp Lotion-skivene og sånn. Dem jeg så er han, ja, Olsen, det er hva han kaller det, Lotion-banden som ja, er liksom bra podcast, jeg har hørt litt på dem, jeg har bare ikke hørt den episoden du nevnte. Lotion-banden, ja, jeg vet ikke om han er med der, men han er i hvert fall, de har gravd han fram og ja. De intervjuer han, tror jeg, på telefon om liksom beefen, og så han fikk ikke dårlig batteri da. Nei, og så er han med på en låt da. Ja, ja, men det er jo superkult da. Jeg tenker sånn, i ettertid når jeg ser på det, så var det jo teit hele dritten. Ja. Og det at jeg ringer han og liksom, skal du være med på låt? Ja, dritkult, ja, og han var jo sikkert fan selv og sånn, og så bare disser han og er bleikfeit homo. Ja. Og, det var dårlig mot. Det var dårlig, men... Det var helt vondt av og til å høre om det nå. Det var jo egentlig... Jeg har ikke tenkt på det på den måten, ja. Når vi har barn og sånn nå, ja. Så er det liksom, og de kommer til å finne de låtene her på nettet, og jeg har andre låter også, som jeg ikke er så stolt av, For the Ladies for eksempel, som jeg har løpt inn på rom og skrudda når jeg hørte den biten komme et par ganger som jeg også kommer til om å forsvare meg og for, snakke med de om et par år da. Men det greiene her også det er jo, jeg vet ikke, det er jo mobbing kanskje. Men hvis du setter det på spisen, så er jo all battle rap mobbing da. Ja. Men det er bare fortjentende, jeg vet ikke, kanskje ikke. Men som du sa, vi visste ikke hvor svært dette skulle bli når jeg ringte han. Men jeg tenker også det da, fordi jeg er jo fra Slemmestad, og der som alle andre steder, så ble det jo en sånn Dirty Oppland, Kim og Roma type hype, og liksom, ja, hele Winamp, MP3-tidsalderen, fildelingsprogrammer, folk brant det på CD-er og hadde det i bilen, og det liksom, det der med å se en brennesede med navnet deres på i en del år var ganske vanlig da. Hvor sykt syns dere det, altså hvordan var det for dere? Jeg elsket det, altså. Ja, vi hadde jo jævla mye hype. Folk hadde jo hørt om oss overalt, og det var jo veldig spesielt med tanke på at vi aldri hadde hatt en platekontrakt, og vi ville egentlig ikke ha det heller. Har dere fått tilbud? Ja, vi satt en gang på MTG, jeg husker ikke, på grunn av at jeg ble slått så mye i huet på MMA, så har jeg veldig dårlig hukommelse. Kim mobbet meg for det hele tiden, men jeg husker at vi satt en gang på MTG i noen kontorer der og snakket med dem, men det bare ble ikke noe ut av det, for vi var veldig negative til at noen andre skulle bestemme utfallet av vår musikk. Da. Og vi hadde til og med et helt album klart, når vi var på vårt største, så hadde vi et helt album ferdig klart. Er det der fra Samme Egg? Ja, hele tracklista er klar. Jeg vet ikke hvor mange låter det var, men det var godt over 10-15 låter. Jeg tror vi også var så selvkritiske. Da. Vi var våre verste fiender på... liksom, nei, det er ikke bra nok, og ditt og datt, og så jeg tror det bremsa oss litt, da vi burde egentlig bare et helt album, kan det ikke være. Jeg tenker hvis dere hadde slippet i album når Johnny Onkel P slapp bondedramatikk, liksom. Ja, det hadde blitt stort. Mm. Det verste er at jeg hadde et plateselskap startet opp ordentlig da, på papir og alt sammen, og jeg hadde til og med fått en stønad på 50,000-60,000 som skulle dekke første opplaget på det albumet. Alt var line up da, men vi bare fikk litt kalde føtter og bare, nei, vet du hva, dette her er ikke bra nok. Ja. Så, og da, derfra så bare begynte jo hypen å dø. Det er jævla viktig å smi når hjernen er varmt. Ja. Mm. Og det skjønte vi ikke viktigheten av. Vi trodde kanskje at vi skulle være så hot forever, ja, og vi trodde arbeidsmoralen vår for musikk skulle vare for alltid. Ja. Men så kommer livet, og så kommer unger og alt sammen, og så skjønner du, faen, det er jævla mye arbeid du er bak å lage et album, liksom. Ja. Jeg husker jeg til og med en kompis av meg, jeg hadde liksom, treffet jeg dame på byen, liksom, og så tok han, sendte meg MMS-bildet, det var tidlig mobiltelefon, og hadde faen meg stod det Keem One på veggen til Huberta, som han hadde banga, faen, altså, det sendte meg, men vi var så store at sånne ting skjedde, ja, folk skrev Keem One på veggen med bæsj, og, eller liksom, ja, noe sånt skjer, da vet du at du har, jeg vet ikke hva som er bæsj, det altså. Det tror jeg ikke var en dame med bæsjen, men da er det høy kaninkokke. Det var jo en svær bølge da, som vi var med på da, og det var jævla moro og jævla bra tider, og vi hadde masse konserter rundt hele Norge, og
jeg hadde ikke byttet den tiden mot noen ting nå, det, men jeg, om jeg ville hatt den tilbake, det jeg litt usikker på, for at vi har jo liv nå som har gått videre med jobber og barn, og man, når man voksen så kan man ikke være med på det, men vi var jo i starten av 20-årene, da passet det jævlig bra da. Ja. Men om det blir et comeback, man skal ikke se bort ifra det, for at man trenger jo ikke å kjøre løypa så langt ut som vi gjorde da. Nei. Da holder det å lage en låt med en fet video her og der liksom. Men angående comeback så har jeg en ganske fet låt jeg holder på med nå, fordi vi har en far som er gitarrist og vokalist. Lurer på om jeg har sett deg lagt ut at du sitter med fatteren i studio og sånn. Jeg hadde en beat som jeg liksom bare, ok, skal vi teste hva skjer hvis jeg setter på den her, kan du jamme litt, bare trykke på record liksom, for å sjekke hva du har liksom, og så bare dreper han det totalt med elgitaren, ikke sant, bare, det høres ut superfett ut, og så det jeg tenkte på den tracken der, er at han skal legge et sangvers, jeg har allerede skrivet det liksom, og gjøre deler av refrenget, og så skal jeg også ha med døtrene mine. Det er jo litt rar greie for vi som pleide å ha blir sånn familie, det er Eriksens. Jeg synes det hørtes litt kristent ut. Det er litt kristent, men jeg bare føler at det hadde vært gøy å bare gjort det bare for familiegreie, at nå er det ikke så mye, nå er det ikke så strengt med regler lenger. Det er jo en litt klein greie selvfølgelig, vi hadde aldri gjort det med Kim og Roma, men jeg hadde ikke gjort det i det hele tatt, men jeg føler at det må gjøres da, for jeg må han, faren vår må ha, han spiller bare andres musikk, der har han, så jeg skal prøve å skyte en video til det, og jeg skal lage det selvfølgelig litt sånn kleint, han skal sitte på knærne med elgitaren og solbriller, og liksom han skal ikke være 58 han skal være den feteste 58-åringen da. Så men jeg får se om det skjer da, om jeg kommer meg gjennom da, om det ikke blir det for kleint eller for vekt, så må vi palmere på en måte, men jeg innbiller meg at det kan bli litt fett da. Var det liksom mest, når følte når var det dere liksom pika, når følte dere at oi, det var på det største. Har du et øyeblikk hvor du tenkte det? Jeg tror når vi liker deg ikke tracken kom, da tenker jeg det pika ganske greit. Ja, det var heavy. Da husker jeg vi la det jo på en sånn server på den tiden der, så var det jo ikke Spotify og sånn, så du la det ofte ut på sånn hjemmesideplass da. Og da var det sånn, der kunne du ha så mange nedlastinger før du bare, nei, da måtte du betale mer for å kunne få enda flere nedlastinger da. Så husker jeg vi hadde sånn, den lå på 5000, så måtte du betale mer da. Og på første dagen eller sånt nå, så var jo de 5000 sprengt på Vilikereike, for det var jeg som la den ut på min greie da. Ja. Og bare, faen, vi må ha hjelp, vi må ha han på flere steder liksom, og da bare, vi sprang alle de serverene han lå på, så de tallene den har hatt, det har jo vært helt sykt. Ja. Det er sånn, uansett hvor vi reiste rundt omkring i Norge, så hadde folk hørt den låta, og det tror jeg nesten de har enda, det ble liksom en sånn landeplage ut av det. Ja, sto jo, hvis du kom inn på en klubb og sånn på den tiden, så var den låta bare på liksom, hvis du ser, men det ganske ofte på en fest. Ja, hvertfall hvis det var noe hiphop. Ja, det var jævlig, det var mye spilt liksom, det var ganske weird tid å komme inn på en fest, og bare alltid tracken din kommer i løpet av kvelden, eller at du bare kommer inn på en fest. Men hva er liksom største konsert? Dere føler... Ja, vi har jo hatt noen på Rockefeller som har vært ganske bra. For min del er noen av de battle-arrangementene jeg har gjort det jævlig bra på, har vært veldig store opplevelser da. Når du gjør det bra i en battle på Rockefeller for eksempel, og du skal gå ut derfra, og du går liksom gjennom publikum da kommer du nesten ikke ut engang, for alle er bare, åh, det er så fett liksom. Det blir sånn kristen stemning en sånn. Og det høres rart ut, for med en gang du går ut av lokalet, og dagen etter, så er det ingen som bryr seg liksom, men akkurat der og da, så er det sånn halleluja når det er battles da, det er derfor det liksom, det funket veldig bra på den tiden der, med fullspekka saler rundt omkring i Norge, men... Når det gjelder konsert, så det var noen russetreff, landstreff i Lillehammer og sånt, og der var det jo en 4-5 tusen stykker. Jeg tror ikke vi hadde ikke noen veldig store gigs, tror jeg. Det var sånn jams på den tiden. Ja, det var mer jams. Og mange av de var ganske packed. Jeg husker i Larvik, så var det jævlig bra stemning et par ganger, hvor de hadde virkelig packet lokale. Ja, kø ut av døra. Ja, og du så første raden, sto folk og sang teksten, og det var noen ganger jeg til og med glemte teksten på en låt, og så bare så jeg de foran, og så kunne jeg plukke den opp fra, hvis du mener, så det var sprøtid. Det var mange bra år med reising og herregud så gøy mye det var. Mye svette bilturer og kebaber. Som Jester har fortalt om, så var det mye, mye kaos på de bilturene. Har du noe liksom sånn crazy... Du har jo feeda meg litt grann med Daniel, men hva er liksom mest crazy... Nei, den Notodden-greia som jeg snakket med, eller nevnte for deg, som Daniel og veldig mange av norske hiphop-scenen var med på da, det var jo veldig sånn special moment da, der tror jeg ikke du var med. Nei. Jeg tror vi spilte som Fusion of Styles før Kim og Roma ble ganske stort, men da var jeg veldig sånn på battlinga da, et av mine første bra battle-stevner da.
Og i Norge så tror jeg dette her er kanskje det største battlestevnet som har vært, hvis du ser bort fra de Rockefeller-greiene som var, så var dette på Notodden Jazzfestival inne i fjellet, packed med publikum, og alle rapperne var booka på et hotell. Og det hotellet ble jo hverken betalt for, og det var jo ikke akkurat i orden når vi dro noen av oss. Så det var en skikkelig crazy tur, og det var mange sånne jams rundt den tida der, 2000-tallet, som var crazy, altså. Men den på Notodden er en av de villeste, liksom. Hadde dere beef med Fremmed Rase også? Nei, det hadde vi ikke, men jeg battla mot Kapabel på faktisk det Notodden-jammet, og knuste den. Ganske bra også, uten at han i det hele tatt visste hvem jeg var på den tida, og han var jo ganske kjent fra Fremmed Rase, som var dødsstor i Trondheim og egentlig Oslo også. Mm. Så folk ble helt sjokka når han tapte mot en som ingen visste hvem var, som var meg på den tida. Og da var jo jeg superkokki all ettertid, han ville sikkert ha rematch og alt, og jeg bare, det fortjener ikke, du var så rev. Jeg var liksom litt der da, men vi har nok nevnt sånn som name-droppa, både Blade One og han Apekatt og de. Ja, ja, Blade og Apekatt, er ikke det samme? Jo da, jo. Nei, Sub One. Ja, Sub One. Ja, ja, han var ikke fremmed, han var jo, hva heter de gutta, de der blø for Trondheim, Sørsjøgrillen. Ja, han var med der. Ja, vi dissa han jo. Men vi dissa Apekatten del, men egentlig så var det ikke ordentlig beef, på grunn av vi var litt kompiser, liksom. Men det var ikke det at vi hang sammen og spiste middag og sånn, men hvis vi traff hverandre på jam, så kunne vi stå og snakke sammen en time, liksom. Men bare vi var sånn sunn konkurranse, da, at vi bare sneik inn en linje om han hver gang vi hadde mulighet. Ja, vi endte jo opp å fylle ofte med folk vi hadde også liksom beef med på, eller i hvert fall hvis vi name-droppa folk, da, det gjorde vi hele tiden, så var det ofte du bare plutselig så var du og drakk sammen han der Pete fra Vågsbygd, eller noen av de gutta, han, hva heter han der, Shit Rich, som vi også fikk beef med en gang i tida. Jeg plutselig fant bilder at vi var og drakk med han, og jeg liksom, så det var... Det var ikke alltid det var skikkelig beef heller. Det var noen ganger det var bare på track. Og bare spisse albuer. Ja, liksom. Det med Apekatt var egentlig ikke en beef. Det var bare en kar som vi bare dyttet, akkurat som Eminem dytter inn Christopher Reeves her og der, så bare dyttet vi inn MC Apekatt, liksom. Ja. Nå er ikke han verken... Jeg liker sammenligningen. Han er ikke verken død eller lam, men allikevel. Han er veldig glad i hester, jeg har hørt. Nei. Han ligner jo litt på en, så... Men, og apropos det der å være drøy på track da, så var det jo noe som het rawstyles.org, og det var noe som het Bobby Brun og Orgasm 12. Hva, ja, stemmer det. Hva har vi å si om det? Ja, den rawstyles-greia var jo han skinny bee Hønefoss-duden da. Ja. Det var jo sånn jeg kjente Suleiman og sånn også, men han satt med noe serverplass og hadde liksom bra... datapeil på sånne type ting da, og der hadde ikke vi tid på en måte til å styre med det, så han fikk drive med det, så han var på en måte, det ble på en måte sånn lite team uten at vi egentlig lagde team, han bare, det bare ble sånn da. Ja, men de Orgasm og Bobby-greiene og sånn, det var liksom at vi bare, vi var så kreative på den tiden at å lage bare musikk under, når du lagde musikk under Kim One eller Roma, eller Kim og Roma, så er det sånn begrenset litt hva du kan si og hva du kan gjøre, mens med en gang du lager et som fall... Som er veldig gøy at du sier med tanke på hva dere fant på å si. Men... Ja, vi sa veldig mye drøyt med Kim og Roma, ja, men hvis du hadde sagt det som Bobby Brun sa med Kim One, så hadde han jo blitt arrestert. Ja. Det er forskjellen liksom. Ja, eller hvis noen hadde finnet noe av den skitten der, og brukt det inn i mannegruppa greier og sånn, så kunne... Ja, du skjønner, men det er ikke... Husker, i dag så hadde ikke det... Du kunne ikke dratt Bobby Brun i dag. Nei. Og komme unna med det. Drept. Ja, du hadde faen meg hatt jævlig store problemer av å si alle de tingene. Ja, pedolinjer og homolinjer og alt mulig du kunne. Ja. Og det vi egentlig, sånn som Bobby ble lagd, var jo at vi freestylet ganske mye, og brutteren var ganske interessert i lyd da. Så vi sto inne i boothen og freestylet mye, og så husker jeg vi det ofte ble det noen ganger sånne Bobby-tekster når vi freestylet. Og så bare var det en dag jeg tenkte, faen, kanskje jeg skal bare skrive ned ett enrim som var kult her og der, men det var mye freestyle da, og ingenting var spilt inn med to takes, det var bare rett på, og så bare, faen, det var jo litt morsomt, og så bare putta det ut, og jeg hører på det ettertid, jeg tenkte, fy faen, det er... Bobby Brun er jo ganske bra. Men det er litt sånn kreativt output da, fordi når du ikke har de rammene, så kan du jo... Kan du gjøre hva du vil. Ja, og da dreit jeg i koder og regler og enrim, og det var egentlig sånn halvveis freestyle. Hvis jeg hadde kult poeng, så bare memoriserte
analyserte jeg det og kanskje brukte det og så bare, ei, det funker og så folk digger jo, jeg fikk jo mye fame på kort tid på Bobby også, ja. Han har jo eller så jeg hørte, ja, så det ble også en sånn greie, så da bare det mange som har spurt om det, for å si det. Ja, det var magisk egentlig, det Bobby du traff virkelig med Bobby da jeg føler jeg var litt, når jeg var han Orgasm 12, som jeg kalte meg for, så ble det litt mye Dead Baby Lines, ja. Så jeg føler at den traff ikke like godt som Bobby. Jeg tror Bobby var så morsom. Som også er gøy med tanke på PC og folk på mamma. Ja, ja, det var, jeg er glad det ikke er meg som var Bobby. Jeg husker Quest og dem også hadde, de lagde tribute-låt, men en gang jeg puttet ut den første Bobby-låta, husker jeg Quest og, hva heter den andre? Theo. Ja, og de, og så var det en dude til også, som var, ikke var like god talent. Eller jeg husker ikke hva siste han het, men det var en trio. Men, ja, men de lagde sånn tribute-låt, og så begynte de å komme, jeg tror det var Grandy Flash og et eller annet, og de også hadde ganske, Quest er jo super game på producingen ja, si, ja. Og de hadde jævlig stødige beats og super fet lyd. Han hadde jo det studio der mye dirty ting ble spilt inn på et visst tidspunkt. Og veldig mye på den tiden. Ja, han hadde mye finger med i masse, men han var vel han som startet crewet Kjeks uten kaffesmak. Nei, det var jeg som... Ja, det var du som startet. Ja. Men, og da bare automatisk var de bare med. Jeg spørte dem ikke eller noe. Jeg bare, nei, dere er liksom... Det var bare på track. Bobby bare bestemte det. Ja. Men alle bare... Ja, akkurat som jeg så på Bobby som det ikke var meg engang, vet du, det var det verste. At jeg bare lot en eller annen character som bare komme ut uten å tenke noe. Bare sa helt syke ting og bare lot det flyte, da. Så... Men vannskap, mannskap, hva, fortell litt om det, hvordan det oppstod. Ja, det er jo sånn som Kim har jo lagd mye musikk med han som kaller seg for Dekar. Dekar. Eller Dekar. Mm. Og de har jo lagd mange bra låter, sånn som den der, hva er det den heter, den der så jævla stor, for tror du ikke vi driter i det? Ja, ja, den. Blant annet, og da var det sånn, det bare funket når de lagde det. Og det er også en låt som sklei helt inn i den der, er det Dirty Oppland, ja, eller er det Kim og Roma, eller ja, det ble jo noen ganger lagt ut under feil navn, på grunn av folk bare hadde masse MP3-er, og når de skulle laste opp på YouTube, så bare, det er samme hvem det var, vi bare skriver Dirty Oppland, det er sikkert samme gjengen, de som har lastet opp har tenkt sånn, og da har det endt opp med at alle trodde at det var Dirty Oppland, enda det var jo ikke det i det hele tatt. Nei. Men de som lastet opp, bare lastet opp under feil navn, og da ble det bare helt dumt når YouTube begynte å komme og sånn. Så det er derfor det er liksom dirty track når du leiter på den da. Ja. Men ja, over til vannskapet igjen, så var det jo, vi hadde jo den videoen, jeg tror det var da vi fant på navnet. Veldig deilig å ha deg her som ror oss tilbake hver gang det sklir ut. Inn på litt hiphop igjen, ja, men det er deilig at det sklir ut litt, for da flyter det litt, men jo, det var jo da vi fant på navnet, for vi tenkte, shit, vi så Swish hadde noen greier, hvor det, her må du gå an og kunne putte inn en video eller få til noe, og så hadde jeg en kompis som drev og mekka videoer, og så tenkte jeg bare at, eller så hadde jeg den biten også som vi brukte på Kom igjen låta, og så samlet vi egentlig, eller bare fikk med Brutteren og Dekar, som var veldig naturlig å rappe med, la hukke, og så bare, shit, det var litt så kult. Så gruppa oppstod av den låta? Ja, med videoen på en måte, og så bare, det var jævlig kult samarbeid, for når vi dro i studio, den første låta spilte vi ikke inn sammen i studio, det spilte vi, så den har ikke den samme energien som noen av de senere tracksa som vi kom ut med, da var vi i studio sammen, og vi er jo jævlig energiske, meg og Brutteren, og Dekar er jo kanskje enda verre. Og når vi begynte å rappe, så ble det sånn super rappekonkurranse egentlig, inne i busen. Så en gikk inn og la veldig mye sånn 4 og 4 bars låter på versene, så en var og la en 4-er, og så bare ser du alle bare, oh shit, vent da, jeg går inn og legger den andre 4-eren på nytt, og så ble det liksom veldig, veldig rappekonkurranse. Og det hører du litt på låten, og hvis du hører på den, har du ikke lært, for eksempel. Den tror jeg ikke så mange har hørt, altså. Nei, den ligger på YouTube, tror jeg. Ganske sånn jævlig sånn hissig. Du hører energien. Men han, Dekar også, var jo en fyr som evnet å bråkke på seg folk på internett. Ja, han hadde svart belte i det. Ja, han var jo en av hiphop.no-gutta han også. Og det var jo sånn at vi ble vel egentlig kjent med han gjennom hiphop.no, så vidt jeg husker. Ja. Så, og det gjelder jo mange av de vi hang med og lagde musikk med, ble vi jo kjent med på hiphop.no. Ja, Dekar traff jeg faktisk bare at vi hørte den på hiphop.no, så hørte jeg, ok, han høres litt ut som tech rock, men han hadde liksom jævlig kul stemmebruk, og jævlig mye energi,
tonen og alt, det bare hørtes jævlig fett ut. Vi begge digger det med en gang da. Og så var det en dag jeg hadde tenkt, faen, det hadde vært kult å drekke i dag, men jeg hadde ingen å drekke med. Og så brukte vi, jeg tror det var Mirik vi chatta ja, med på den tiden. Så jeg har alltid chatta litt med han og sånn, og så bare, ja faen, kom over her da. Og den kvelden så kom, da kom Svarte Petter over, og så kom Hyperen fra gutta på Skaven, og ingen av Svarte Petter kunne faen ikke rappe på den tiden. A.K.A. Smekereven. Ja, ja, så kom Smekereven over. Han kunne i hvert fall ikke rappe. Jeg tror Dekar til og med skrev teksten hans. Dekar kunne rappe litt. Jeg hadde ikke helt klart, og jeg hadde ikke helt poppet ut nivået mitt enda på den tiden. Jeg var ganske tidlig. Og så husker jeg vi lagde en track med en sånn dreva live mic foran sånn desktop-data. Og Svarte Petter satt og skrev Svarte Petter sysselsetter øret ditt med klovner i kamp, tonefall og jeg, det akkurat den barn dro faktisk og jeg også har noen sykt wacke greier hot som å drikke te i syden og noe sånt der ja, det var ikke dritbra, det verste at det ligger ute de der, jeg er som Barca, de er liksom de blir fort tynne, altså ja, det er litt farlig de er norsk rap i et nøddeskal, altså men altså, det var første gang jeg traff Dekar og det var og liksom, ja, og så dro vi ut på byen og faen, han er jo crazy motherfucker på ordentlig, ikke sant? Han, jeg husker han tok gitaren til en trubadur mens trubaduren løp etter han i Karl Johan, og han løp og spilte mens, og så kommer han trubaduren løpende etter, og ja, liksom, og da jeg digget det som faen, og etter det så har vi bare vært dritgode buddies. Men det også var jo sånn hyper fjasete liksom, hele vannskap det var jo sånn NME, og der hadde dere jo selvironi på liksom størrelsen deres ja, og der gjorde vi litt mer, begynte å bli litt mer voksne, så at man, du vet det med å ha en ironi og en selvironi, det er noe man utvikler litt sånn utover livet. Etter hvert, ja. Når du er 19 så er det ikke alltid du har det, men da begynte vi å få det, og det begynte jo musikken og du skjønte fort at vi hadde kommet på det stadiet i livet da. Mm. Så det var en kul periode det med vannskap. Det var mye bra tracks, og jeg vet ikke hvor mye av det som ble hørt, egentlig. Ja, det var også kult når vi fikk videoen på ZTV. Ja, for den gikk jo på ZTV og Swish. Den kule varmt jævlig lenge. Ja, Kom Igjen ble veldig mye hørt. Det er synd det ikke er den beste av låtene våre. Men det er også veldig sånn klassisk da, at man plukker en låt og skal liksom, og nå skal vi gjøre det, og så er det den som hitter, og så må du sitte med det i ettertid, liksom. Ja, jeg synes jo Disse gutta er den beste tracken vi har. Ja, fra Nokas mixtapen. Den er jo, hvis man søker på den, så skjønner du det nivået vi var på da. Ja. Og jeg føler at i Norge på den tida, så var det ikke mange som skrev sånn som vi skrev da, eller hadde den flowen vi hadde da. For det var veldig nytt på den tida. Mm. På den tida så hadde alle litt sånn punchline rap fra 2002, og så plutselig kom vi med litt sørstat-inspirerte greier med veldig høye adlibs og bare et super heftig dobbeltflow. Ja, og samtidig så enkel som vi spyttet, var veldig spyttete rap, samtidig som var litt sørstat-inspirert, hadde litt adlibs og sånn inne der. Og jeg husker også når vi lagde videoen, så var det et helvete å bare få den, for vi måtte ha den på en sånn beta-tape. Betamax, ja. Og så måtte det være noe greier i starten av videoen. Ja, sånn nedtelling. Ja, og så jeg husker jeg sleit noe jævlig. Kostet sånn 800 kroner per tape, og så måtte du sende det i posten, og så var det jo faen ikke sikkert at de spilte det heller. Nei, så det var, jeg husker det var kjipe til, og det var bare å lage videoen på den tiden i dag. Nå så laster du jo bare opp, og så og spiller fra mobilen, og bare mimer over på den tiden, så vi må kjøpe batterier på den spilleren her, og komme CD-spiller, måtte brenne biten på CD, og det var hele prosjektet. Ja, det var vanskelig å lage video på den tiden. I dag så er det jo verdens letteste, og alle har en video, men da var det ikke så vanlig å ha en video, med mindre du var på et label, eller... Men jeg føler jo ofte sånn som den kom igjen, da, at det også... Jeg får veldig sånn feeling at når norsk rap blir sånn parodisk, at det skal bli sånn, haha, vi kødder bare. Mm. Men dere står jo liksom og flekser litt der med Hummer og en del sånne elementer, hvor jeg føler kanskje at det er et sånn underliggende ønske om å lage en
rett opp og ned rap-video og flekse, men fordi man bor i Norge, så toner man det med, nei, vi er ikke, vi bare tuller, liksom. Ja, det er helt riktig, egentlig. Ja, jeg tenker liksom, til med det med Karpe med Au-pair-låta, at det også er liksom et ønske om å lage video i en mansion og med masse fete biler, men de pakker den i politikk, og da er det fett, liksom. Ja, men vi måtte gjøre noen ting for at det ikke skulle bli sett på som for seriøst, sånn som for eksempel å bruke vannpistoler, eller og ha den, sølvpapir på tennene, sølvpapir på tennene, liksom sånne tweaks som bare er super funny, som bare hva er det driver med, liksom, voksne mann. Men det var jo litt sånn ironi i teksten også, da, ingenting som vi sier, men der, men akkurat i den perioden i norsk rap, så føler jeg at alle gjorde det, at alle liksom hadde drømmen om å leve den amerikanske greia, men de bare tulla det med sånn ironi. Ja, alle skulle ha chains og sånn, det husker jeg, vi skulle ikke være noe dårligere, vi, så du ser på videoen. I starten så jeg rocker jævlig mange chains, og det hadde, jeg husker jeg bestilte et cross i sterling silver, og jeg hadde kjøta sammen to sånne ankerskjeder. Jeg husker jeg var jævlig inn i chains da, til folk, på, når jeg hørte på rappen til folk også, hvordan chain-rapperen hadde betydde mye av en eller annen merkelig grunn. Det er jo, når jeg ser tilbake, tenker jeg, fy faen, er det mulig, liksom? Men det var på, i rap på den tiden, så var det jo... Det er jo en rapper som, om dere husker Pirelli Poe? Ja, jeg husker det jævlig godt. Han må jeg ha som gjest der, for han har vel hatt den dyreste norske rap-chainen. Han hadde jo, han kjøpte jo Ben Baller i USA. Ja, men han var funny, for han ble jo ikke akseptert, for det var så jævlig mye regler og alt mulig, men han gikk så jævlig hardt ut. Sånn skills-messig så følte jeg det kanskje ikke, men jeg digget liksom duden, fordi for han prøvde, han og hadde en låt med Cool & Dre. Han hadde kremen på biten. Og det var Matt Solanzo som lagde video for The Game, som gjorde musikkvideoen hans, og stod brant penger. Var det ikke han der, hva heter han, Ski et eller annet, nei, DJ et eller annet, som også var involvert? DJ Ski med DJ'en til The Game. Ja, som hadde The Game. Ja, så han hadde jævlig fart. Og da, jeg husker faen, jeg er hjemme og sjekker på. Det var veldig spennende. Og så er det jævlig kult Pirelli på. Det er jævlig fett, liksom. Det er fett, da. Jeg har Pirelli på bilen min, liksom. Han tok det virkelig til neste nivå, og det var ingen ironi, liksom. Nei, det var ikke ironisk, ass. Det var ikke det. Jeg digget det litt grann. Jeg gjorde det. Jeg synes vel ikke akkurat der og da at det var bra, men når jeg ser på det sånn i ettertid, så synes jeg jo egentlig det var ganske bra. Jeg har alltid liksom heia på folk som har liksom tørt å gøtse litt, og liksom tørre å stå for nå å kjøre sin ting, da. Men også, dere har jo, dere hadde jo Leker Deilig, som ble C-lista på P3, og ja, Urørt. Det var noe Urørt, og Urørt, Harald Eia hadde sånn der sketch-greie, hvor han tolka låta, og sånn. Ja, det var fett. Jeg har prøvd å finne den på nettet i senere tiden, jeg tror han har forsvinnet. Jeg tror det er gamle P3-TV, det er derfor det er borte. Stemmer. Men det var jo Urørt, ikke sant, så kom først, så var det Ukas Urørt, og så var det noen Månedens Urørt-greier, og så var det noen tre måneder, ja, og så var kommet til Urørt-finalen, de 10 beste det året, og da lagde de en liten sånn greie på alle sammen, og siden den handlet om det, jeg tror de puttet en gammel dame toppløs, og så sto Harald Eia med sånn du gjør i peisen, jeg vet ikke, sånn blåsegreie, så sto hun og blåste på titsa hennes. Ja, det er sjukt. Som heller ikke er mye innenfor. Og så gikk Leker Deilig i bakgrunnen, og så plutselig så skrudde han ene duden av Leker Deilig låta, så bare hva fikk du med av teksten? Og Harald Eia bare, teksten hadde ikke fått med seg noe. Så nei, da ser du hvordan visuelle inntrykk kan forstyrre. Det var liksom sånn han lagde, men det var jo superfett. Jeg er veldig trist at ikke jeg finner den i dag, for den hadde... Jeg tror du kan søke om det, søke NRK om å få det. At jeg tror de har alt, men du må bare paye det ut, liksom. Det hadde jeg vært villig til å betale for. Ja. Det er jo noe man kan dø med god følelse. Men jeg tenker jo, dere har jo slippet litt. Ja, du hadde en 1-1-3-låta, du hadde tapelåta. Ja, dere har jo gjort litt sånn solo-ting, da. Ja, litt her og litt der. Og så robotlåta, kanskje seneste jeg slapp, som har litt høyt nivå, da. Eller kanskje min beste låt også, vil jeg påstå. Men hvordan føler dere at dere liksom, det å lage... altså det i forhold til å liksom, sånn som Johnny slapp nå da, i forhold til det å holde tidens tann og holde koken, og hvordan føler dere det er å lage musikk nå?
At det blir det på en måte å gjøre det samme som før, eller prøver helt, liksom? Det er helt nytt på meg nå. Jeg føler at kanskje jeg gjør mer enn Kai nå på musikk, siden han har podcast-greia si. Ja. Det sitter jo igjen da. Jeg er jo ikke på den, det er ikke nei, på den, og det kommer jeg aldri til å gjøre heller, for jeg vet at alle gjør det, liksom. Men jeg er for 90-tall og for programmert inn av de writerne og sånn til at det kan funke for meg å hoppe inn og ta, men allikevel så er det, så må jo flowen høres ut som noe som folk kan høre på i 2018, og du kan jo ikke kjøre den Kimo Roma flowen. Den rett fram har jo forandret seg veldig i beat-bildet på dagens musikk, så hører du biten ligger helt annerledes. Det er ofte så forandrer baseline seg med basstromma. Alt er bygd opp på en litt annen måte enn de gammeldagse 90-tallsbeatsa på en måte, så da må jo flowen også være annerledes da. Jeg hater også å rappe på. Hvis jeg skal gjøre noe nå da, jeg har også laget en del russesanger. Det var neste punkt. Ja, jo, men det som er da, at de fleste av russesangene mine er, hvis du hører på dem, så er det ikke afterski-musikk. Jeg kan virkelig ikke fordra det, men det er, jeg skal innrømme, det er et par som... Du har jo opptur med Linni Meister. Ja, men hvis du hører på teksten... Som ble jo en slags slager det. Ja, hvis du hører på teksten på den, så er jo, jeg kan stå for den, skjønner jeg, mener at det er ikke det verste skrivde låt av det, men det er jo en russelåt på en måte, og jeg føler sånn som jeg har sett på det da, at det er sikkert mange som ville sagt, åh, for faen er det russesanger og jævla. Jeg føler ikke det lenger, jeg føler at de fleste gjør det egentlig. Ja, og så hvis du kan lage musikk, og du liker å lage musikk, og du kan få cash av å lage så mye cash som du kan få da, har du drivet og laget musikk i faen meg dritmange år, har aldri tjent en krone, og så har du muligheten til å sitte en time eller to, tre, og bare spytte noen greier, og så har du 25 000 rett i hånda i en konvolutt som du kan bare stikke, og så har du nettopp fått noen kids, og du er litt broke, og så føler jeg det er mer real å ta den russelåta enn å ikke ta den, så det er sånn mitt, hvis man skal keep it real, det er ikke keep it real å sitte på gutterom og bare, din jævel, du er wack, ass. Den sitter en 15-åring, er dritwack, og du lager russesang. Men fordi Jester også spurte meg, og jeg hørte på liksom den låta det gjelder, da. Han ba meg spørre, den Pluto Nash-låta, hvor skal man begynne? Forklar, forsvar, skrev jeg. Det der har han vel finnet en som man ikke kan forsvare, tror jeg. Det syke med den er at han spurte meg sånn, ja, hør på den her, liksom. Man pleier å spørre, er miksen bra og sånn? Så pleier han å spørre meg noen ganger. Ja, litt lav vokal eller et eller annet. Men akkurat der så sier jeg, faen er det du driver med, liksom? Skal du gi ut den her? Det er jo sykt, sykt sellout, liksom. Det der hadde jeg ikke giddet å satt navnet mitt på. Han bare, faen, nå må slutte, det er jo penger, og jeg trenger penger nå. Ja, jeg skjønner det, men allikevel er de så mye verdt. Så jeg husker jeg hadde en liten diskusjon over det, hvor Kim var faktisk litt snurt på meg, tror jeg. Nei, men det som var med den låta, at... Når jeg lagde den da, spesielt refreng også, det er et av de refrengene som kanskje ikke funket, så jeg mener. Og så hadde jeg dritdårlig tid, hatet å lage igjen, jeg hadde ikke noe studio, jeg måtte bruke jentene sitt rom og rigge opp mic og alt mulig. Jeg trengte penger, så jeg vil vel kalle det selv alt, akkurat den. Jester skal ha den. Ja, det var et av... Jeg tror ikke han hadde tatt den. Nei, han hadde ikke laget den. Jeg tror ikke han hadde laget russelåt i det hele tatt. Men denne gang så er jo russelåt, det er jo ikke... Det, altså, du var jo en av de første som liksom drev med... Og gjorde russelåter. Jeg tjente jo penger på det, hvis du skjønner. Ja. Jeg tror... Det er hardt å si nei til 60 000 ekstra cash i tillegg til jobben din når du er litt broke. Jeg har faktisk tenkt på at jeg er litt keen på å prøve å finne ut hvem som var først, liksom. Fordi jeg vet jo også at Rubiks og de, når det var plan B i Asker, var jævlig tidlig, og Erik og Chris også var jævlig tidlig. Så var det en fra Drammen, og hva heter han? Pakistaner eller inder eller et eller annet. Og ja, han... Ja. Han hadde jævlig game. Han hadde game, jeg vet ikke om han var tidlig for nei. Det. Nei, ja, den ble veldig stor. Han hadde jævlig penger. Han dro jævlig mye cash inn, tror jeg. Jeg tror han spilte inn låter dritsjapt og bare... Jeg tror han hadde bra cash flow. Han med den McDonald's-rappen og sånn. Ja, det er jo sammen med Mikkel fra Broiler. Det har vel gått litt langt nå, kanskje, men jeg har jo respekt for de som lager russemusikk. Det er jo en jobb...
Det eneste er at man kan risikere å pisse litt på navnet sitt hvis man har et bra respekterende. Men det kommer an på hvordan du har bygd opp navnet ditt. Ja, og så kommer det an på låta du lager også. Da, vi har jo noe, vi har for eksempel en som heter Obey, som er en russesang, og det er russetekst og alt mulig, men det er jo fet, når jeg hører på den nå, liksom, så er det feteste russelåter jeg har hørt, liksom, hvis du skjønner, ja, Steinhard, Kim og Roma, back to back, 4-4 bars, cuts her og der. Men det handler jo også om hva du sier ja til, og hva de som, altså de som ønsker en russelåt, om de vil ha en låt av artisten, eller egentlig bare hvem som helst å lage låt om dem. Det er vel litt forskjell der også. Ja. At hvis du får bare, hei, dette name drop, dette navnet, her er et par punkter vi vil ha med, lag hva du vil, liksom, så blir det jo en bra låt. Men det er jo, jeg har jo vært med på en del av de der russesessions, hvor det er en der lista over alt som skal, det er så lang at... Jeg har de smørbrødlistene når jeg gjør det, liksom, at det blir matematikk, liksom. Det flyter ikke i det hele tatt. Du skal presse inn om... han ene der gjør ditten og datten på bussen, og han liker å gjøre sånn og sånn, og allikevel så har jeg gjort det, så jeg mener, jeg har gått jævlig hardt inn sånn tekstmessig på mange av de sangene. Altså det er ikke noe jeg har elsket å gjøre, men noen av de har jo vært kule, liksom, men det er noe søppel da, selvfølgelig. Da har jeg nådd enden av... arket mitt, med mindre dere har noe, nei, det er ikke så mye. Noe drømt om å si offentlig. Jeg føler vi har vært igjennom det aller meste, hvis ikke du har noe masse på hjertet, du ikke? Nei, jeg tror vi har kommet igjennom det meste. I morgen skal jeg jo intervjue TechRock. Har dere noen spørsmål som har brent etter? Jo, jeg har et spørsmål der. Den Aksel Hennie-historien, jeg vet at de var involvert der. Jeg vil gjerne høre hva som egentlig skjedde der. Ja, den Seal... Aksel Hennie, det er en historie... Den snitch-episoden der som førte til den filmen. Og Uno, og det greiene der er spennende, for det opplevde vi på 90-tallet. Vi så alle... Seal, Aksel... dette er lenge siden jeg har vært om hvor mye innenfor der. Men han var jo utrolig talentfull på 90-tallet. Synssykt god, liksom. Han var... Og tags overalt... Og det greiene som skjedde der hadde vært litt spennende å hørt om, og... For de som ikke vet noe av hva vi prater om nå tar jeg den rollen som du sa, du hadde kritikk for dette. Det var jo en episode sikkert på slutten av 90-tallet, hvor alle hadde vært og mart vogner, eller tagget på vogner, og så hadde den blitt tatt hele gjengen. Og så ryktet sier det at Aksel Hennie, altså Seal, han var jævlig god, eller han er jævlig god med graffiti. Han ble, alle ble catchet, jeg tror det var Poker eller de Warlocks-gutta også, og så slapp han ut før de andre på grunn av han tystet på de andre, og ryktet sier at de sa til han at de andre hadde tystet på han, eller at de hadde brukt noen sånne polititriks, men hva som skjedde, det er jo ingen egentlig som vet, bortsett fra de som var involvert, den kunne jeg tenke. Det er jo mange som har tilgitt, og mange som fortsatt er Aksel Hennie sint enda. Aksel Hennie er jo sykt fet type. Og tags hans var over hele dritten, ikke sant? Og alle tags hans hadde lines over seg, så det var liksom sånn, det var veldig rart å se da. Du kunne, uansett hvor du stakk i Oslo da, så var det en sealtag med en linje over. Og jeg husker til og med vi liksom skulle henge oss på bølgen og line, da husker jeg de store gutta, Morten, Eliassen og Pablo og sånn, og de som var litt eldre enn oss og ga oss mixtape sånn at vi fikk hiphop inn i blod ganske tidlig, de sa at, øy, du kan ikke line, dere har ikke noe med dette å gjøre, og dere vet faen ikke hva som har skjedd, dere er bare drittunger. Morten Eliassen, det er Mae, for de som ikke vet. Ja, så han bodde jo rett der vi bodde, han er jo kanskje 4 år eldre enn oss, og hans boys også ga oss mye musikk, og ja, det var vel egentlig sånn hiphop kom inn i oss sammen med tagging. Ja, de satt reglene som vi følte, liksom. Vi var liksom soldatene deres på en eller annen rar måte. Ja, vi ville imponere gutta da, sånn som når vi tagget, brutteren gjorde sykt mye crazy shit. Kanskje ikke så talentfull, men gjorde mye crazy shit for å imponere Morten eller Mae og de store gutta. Ble mye innbrudd på T-banestasjoner og sånn for å tagge, og jeg var kanskje ikke verdens beste til å tagge, men jeg tørte å gjøre mye rart. Men det gikk bra da, det var jo mange av de taggerne det ikke gikk så jævlig bra med. Du var i hvert fall flink til å få tak i cans.
Ja, jeg var rå på å bøffe det. Det var ingen som var råere enn... Nei, jeg tror ikke det var noen som stjerte flere spraybokser enn meg. Jeg, det var snakk om flere hundre og sånt på operasjon Dagsverk når jeg var 13-14 år og sånn. Alle tror du tuller når du sier flere hundre spraybokser. Vi snakker om kanskje 8 hockeybagger med spraybokser, liksom. Kun rød. Så det supplyet jo faktisk hele Oslo en stund med cans. De der røde var overalt. Det var tags overalt med rød. Alle pisene ble røde i en måneds tid. Etter at jeg hadde gjort et brekk der en gang, husker jeg. Men ja, det er jo så lenge siden at jeg er foreldre nå allikevel. Så. Ja. Nei, men født, takk for at du ville komme. I like måte, takk for at vi fikk komme. Mm. Share out til alle som har hørt helt frem til nå. Ja, det ble jo lange nå, altså. Det ble lange nå. Hvor lenge ble det? Nei, det er vel... Ja, 2,5 timer da, så jeg skal fornøyd med den. Jeg skal sjekke ut av hotellrommet mitt om 7 minutter, så det passer greit. Jeg skal være i bursdag om 40, så i Slemmestad. Da er vi like dårlig an. Ja. Filsuken min borte også, så ja. Takk for i dag. Kanskje vi kan ta en kaffe nå? Hva hvis vi kan ta en kaffe nå? Hør at vi kan ta en kaffe nå? Hvis du liker kaffe. Yeah, yeah.